Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, hei. Og da har vi Aron på plass igjen. Det er godt å ha deg tilbake igjen. Takk, takk. Det blir liksom litt sånn kjedelig uten deg, altså. Du har litt for litt kjærlighetssorg. Ja, jeg kjenner jeg liksom blir litt sånn trist i sjela når du ikke er her. Så det at vi er her nå i dag, det er helt konge. Og nå har vi også med verdens feteste gjest. Vi har med en dame som kanskje har det mest spesielle yrket som i hvert fall vi har hatt her innom i podcasten. Kanskje. Og vi har jo hatt torpedoer, vi har hatt fightere, vi har hatt mye rare yrker her. Vi har hatt profesjonelle soldater som har tatt en hel haug av menneskeliv i krig. Mm. Men her er det jo på en måte sexbransjen, hvis man skal kalle det det, som er yrket i dag. Og det er ikke det, altså da tenker man jo automatisk på prostitusjon, men det her er på en måte heller ikke det. Jeg vil i hvert fall ikke karakterisere det som prostitusjon, men det er en kvinne som lever av å være en dominant BDSM-figur, hvis man skal kunne kalle det for det. Da er det vel Domina som er navnet for, jeg vet ikke om det er yrkesnavnet eller hva man skal si, men det hun jobber med er rett og slett å dominere menn på det seksuelle området, for å si det sånn. Mm. Så jeg kjenner at jeg nesten sånn at det er rart bare å prate om det, men det er morsomt å høre. Ja, for hun som er gjesten i dag, hun heter Laura Leon. Leon. Og det er en supersprek dame som sitter her, og som har det sprekeste yrket vi har vært borte i så langt. Men det er ikke bare det at hun jobber med dette her, men hun driver et AS som gjør dette her profesjonelt. Og da mener jeg ikke bare at det er sånn tullejobb, hvor man bare har det litt gøy og har noen strøoppdrag, akkurat som man var en eller annen sånn. Altså hun ble egentlig betalt for å komme og gjøre en ørefik, og så stikke igjen. Ja, og så gjøre det, og så dominere deg hvis du vil det. Altså man blir jo enige om på forhånd hvor landet ligger, for det er jo forskjell på oss, hvor mye vi tåler, vi som da søker en sånn type tjeneste. Så da blir man enige om på forhånd hvor landet ligger, og hva man vil ha ut av det, og sikkert noen sånne safe words vil jeg anta at det er. Det ville i hvert fall jeg hatt hvis jeg skulle blitt tråkket på pungen og sånn. Ja, jeg ville ikke blitt tråkket på pungen. Folk blir satt på plass, mener du? Ja, man blir vel det, og det er veldig mange som tenner på det med å bli satt på plass skikkelig. Og når det er en profesjonell person da, som ikke bare har gjort en gang eller to for at man synes det er kult, men en som lever av det, så kan du tenke deg hvor dominert du blir da, hvis du vil. Eller hvor, det er jo ikke alle som vil bli dominert like hardt, så du får vel sikkert det du har lyst på. Og det som også er litt spesielt her, at du er faktisk utdannet innen dette her. Så det er ikke noe lek, liksom. Det er en profesjonell tjeneste som du kan få. Og jeg visste ikke at det eksisterte engang før jeg begynte å gjøre litt research på Laura. Så dette her blir en podcast jeg er utrolig nysgjerrig på hvordan den kommer til å ende opp. Og jeg har hørt det på andre podcaster før. Sinnssykt flink dame til å prate, så let's just bring it on. Yep. Men først så er det jo et par ting vi må gjennom. Yay. Og da er det ukens Patreon. Yep. Og denne ukens Patreon er Knut Johan Lauritsen! Yes, og Knut, han har vært vår Patreon i hele 39 måneder. Yes, og han skal nå ta over for kongen denne uka her. Ja, han er kongen over alle konger faktisk, for han er kongen av mannegruppa Ottar denne uka her. Yep. Og det er jo også vikarierende konge for Norge selvfølgelig, for at vår konge begynner å bli gammel og grå han også, og må være litt sånn i dekning. Yes. Og da er det Knut Johan Lauritsen som stepper inn og tar over den rollen der, og det er så mange sånne nasjonale figurer rundt omkring som er veldig offentlig i aviser om dagen og sånt nå. Du har jo Putin, du har jo han til Ukraina, du har jo Biden. Og du har Knut Johan Lauritsen. Ja, og Knut Johan Lauritsen, jeg skal ikke nevne han etter Biden, for Biden begynner jo liksom å slite litt nå på sine siste dager, holdt jeg på å si. Sorry, det var slem sagt. Men det gjør ikke Knut Johan Lauritsen. Han kunne lett steppe av en også som en vikar for Biden når den tid kommer. Det er sikkert ikke så lenge til, eller? Nei. Nei, så Knut Johan, kongen, vi setter oss ned og vi hyller deg. Og hvis du som hører på nå kunne også tenkt deg å bli en konge en gang, så er raskeste måten, det er ikke å finne en dronning der ute, for det er vanskelig. Men det er bare å gå inn på patreon.com/mannegruppa8r,
og så donerer du en liten slant. Det trenger ikke å være mye heller. Tøm lommeboka di, gjør deg fattig. Ja, tøm pungen. Det hørtes kanskje litt feil ut. Hele nøttesekken. Ja, det digg. Og da kan du bli ukens Patreon for Mannegruppa Ottar på patreon.com/Mannegruppa Ottar. Yes, bli gjeldslave. Ja. Shoutout til Alexander Haraldsen som har kommet med lokalene til Vås. Yes. Det var veldig østlandsk. Ja, han har ordnet. Han har ordnet. Han har lett på .net, som firmaet hans, som gir deg gode priser på å starte nettbutikker. Yes. Eller nettsite. Yes. Lett på .net, og så har du Game On. Ja, de er Nordens største leverandør av gass- og luftvåpen, som har vært vår sponsor i en årrekke. 15% avslag hvis du bruker kodeord OTTAR0222. Øy. Og dem har jo stått egentlig for veldig mye av mine turutstyr, eller mitt turutstyr, som jeg bruker når jeg er ute og er man. Og så har du Staut Barber som stue som fikser skjegget ditt. Det stemmer. De trimmer skjegg, og de trenger en ny junior barber. Så hvis du er en frisør og en mann, faktisk, de søker, eller du kan faktisk være kvinne også, men du kan kun barbere menn. Mm. For de barberer ikke kvinner nå, selv om det er litt sånn der gråsonen, mann og kvinne og alt, så er det er en barber for menn dessverre. Så hvis du har lyst til å jobbe på den råeste barbershoppa i hele Norge, så er det fredrikoutstaut.com. Ja, fredrik@stout.com. Yes. Der søker du hvis du har lyst til å bli en junior barber for Stout Barberstue, som også har de beste skjeggproduktene, stoutbarber.no. Yes. Og så har vi selvfølgelig broderen som driver med tattooer. For dere som er på YouTube, der kan du sjekke Hercules på hånda der. Den har broderen tatt. True Love i Hønefoss er tatueringsstudio. Han er rå. Gå på Kim Eriksen på nettet, og så boken derfra, eller på True Love Hønefoss sine nettsider. Han tatuerer fiseren for en femmer. Hvis du vil ha en salamander i fiseren, så gjør han helt sikkert det også, tror jeg. Lett. Jeg tror ikke han har gjort det enda, så hvis du har lyst til å være førstemann med en krypende salamander ut av arslet, så kan du faktisk bli det på True Love i Hønefoss. Og så, det var ganske bra den reklamen der. Personliggaver.no, der er det ikke salamander ut av rumpa, der er det personlige gaver, diplomer og sånne ting som det. Så hvis du har gjort noe jævla fett, eller noen du kjenner har gjort noe jævla fett, og du føler at de trenger en oppmerksomhet, så kan du kjøpe forskjellige sånne diplomer, t-skjorter, gensere, hettegensere og sånne ting som det, til denne personen med tekst på selvfølgelig. Og alt det finner du på personliggaver.no. 10% på hele butikken får du hvis du bruker kodeord Mannegruppa 8 her. Og i tillegg til de t-skjortene så får du selvfølgelig sjokolader, beef jerky og alt sånn du kan legge ved. Øy. Shoutout til Outcome Hemp. Der kan du bruke kodeord Kai, så får du hempolje. For å fikse knærne dine. Ja, det er ikke sånn du blir ruset av det. Dessverre får veldig mange ruse heads, men du får i hvert fall fine knær, og du blir litt sånn rolig og fin i sjela. Sånn som jeg er. Det er godt. Jeg er superstresset egentlig, men det er ikke på grunn av hempen da. Den roer meg litt ned. Hvordan er det hampen fungerer for deg? Den fungerer ikke. Nei, ikke sant? Dårlig greie. Men hemp er bra. Da har vi kommet gjennom reklamen, Aron. Ja. Er du spent du også, eller, på hva vi får ut av denne podcast-gjesten? Nei, nå blir det mye knulling, tror jeg. Det er mye dominans. Mye knulleprat. Mye knulleprat, mener jeg, og dominans. Ja, det tror jeg det blir også. Jeg har mistet håret fra før, men det er ikke noe nytt. Nei, så du er redd for å miste resten? Resten også. Ja, vi begge to kan jo ha uflaks og miste det vi har på siden nå. Hvis du kunne mistet det du hadde på siden, hadde du gjort det? Jeg hadde byttet det og så satt det på toppen. Da, ja, jeg hadde tatt, hvis jeg kunne mistet det, altså nå er jeg litt på toppen, men det er sterkere på siden, men jeg hadde tatt vekk det på siden. Ja, du begynner å bli grov på toppen. Ja, se på skjegget på siden her. Ja. Hvordan er vi klart å rote oss inn i dette som tema? Ja. Er vi litt redde for det som egentlig er tema? Vi får høre. Ja, etter introen. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Mannegruppa. Yes, nok en søndag, nok en Mannegruppa Ottar-episode. Og da har vi også endelig, for en gang skyld, en ny kvinnelig gjest med. Velkommen til podcasten, Laura. Tusen takk. Jeg må jo si det er det spennstigste yrket jeg har hørt om, å være domina. Hvordan er det egentlig du kom på den ideen? Og for at vi alle da, liksom, når vi kommer på yrkesideer og sånn, så er vi liksom
ofte innsnevret til sånne enkle, veldig sånn safe ting da. Mm. Hvordan er det å komme på den ideen og liksom å kjøre den løypa der? Ja, jeg skal jo være ærlig og si at det var jo ikke akkurat barndomsdrømmen at jeg liksom gikk med det i tankene når jeg var liten. Jeg Nei. Skulle jo bli dyrlege og veterinær og bo på bondegård og det har jeg fortsatt lyst til, så vi får se hva fremtiden bringer. Men nei, så egentlig så er det jo, jeg er egentlig sånn, litt sånn streitesen, utdannet revisor, sånn i bond da, men har alltid vært veldig seksuell og begynte jo veldig tidlig å eksperimentere, liksom ikke med noe skam i det hele tatt, egentlig. Så det med sex kom jo veldig naturlig, da. Ja. Og så, ja, førte det ene meg til det andre. Jeg tok et, ikke friår, men jeg reiste til India når jeg drev med studiene. Okay. Under BU-utdannelsen. Så dro jeg til India. Og derfra tilbake til Norge, så kom jeg inn i en community som var litt sånn alternativ, da. Og i et event der, husker jeg, et sånt danse-event, så kom det en kar bort til meg, og han introduserte meg da til tantra da. Ja. Så det var liksom første møte med det, og det, han pitchet det som at det liksom var en skole som hadde dette med spiritualitet i bånd, men også fokuserte på det seksuelle. Mm. Og der kjente jeg at der var det en link, for at der hadde jeg liksom det der seksuelle i bånd, samtidig som jeg var veldig sånn søken. Ja. Så det kjente jeg, det appellerte veldig når han pitchet det. Og da, derfor altså, kastet jeg meg på det tog egentlig, og tok en utdannelse da i den tantraskolen. Ja. Så jeg vil jo nesten si at jeg har jo en mastergrad, for at du har jo gått, liksom, utdannet, ja. Gått hele veien. Ja, ja. Og så har du på en måte, jeg har jo tatt eksamen i dette her, jeg var den første som da utdannet meg i et program som het Femdom, Tantrisk Femdom, som er det samme som Domina da. Mm. Tantrisk Femdom gikk ut da med full score i 2015, og da sa de til meg at nå kan du bare gå ut i verden og ta betalt for disse tjenestene. Og det var litt sånn, ok, hva nå? Så, og da var jo ikke fokuset for så vidt på kink og BDSM. Det var jo da, det begrepet rundt tantrisk domina gikk jo mye på det her at man jobber med blokkeringer og sånne ting hos mennesker og trykker på det og sånne ting, men også gir det da initiering til hvordan man masturberer på en tantrisk måte, åpner opp anus i kvinner, så er det da vaginaen, for der sitter ofte mye spenninger og sånne ting, og så var jo da sesjonen bygde seg opp til at man da eventuelt kunne da penetrere det med en strap-on. Ja. Så det er liksom, og der må jeg være ærlig og si at jeg hadde talent. Det var det mange som sa. Du er god med strap-on. Det er jeg. Men det var veldig sånn naturlig, og den der, vi snakker litt om polaritet da, at jeg har nok veldig den maskuline, er nok veldig sterk i meg. Jeg liker å være aktiv, liker å være den som initierer lek da. Ja. Så at i tantraskolen så var jeg mye aktiv, og husker han tantralæreren, han poengterte det mange ganger og sa at du kunne blitt en bra domina, du er liksom, så det har liksom bare kommet snikende, veldig naturlig egentlig. Så at i 2016 så kastet jeg meg ut i det, tok kontakt med en venninne som har jobbet som pro-domina i over 20 år, og var liksom flue på veggen, for at jeg kunne jo ikke noe om liksom tau og spanking og alle disse andre elementene og verktøyene som bruker da, i kink og BDSM-settingen. Så da må man jo bare lære. Liksom, det er jo et yrke som alt annet, så du må jo på en måte gå veien da. Så da, det vil jeg si at jeg liksom hadde 3 år med praksis, 2 år med liksom, eller 3 år med teori, og så 2 år med praksis. Ja. Så ja, nå, den dag i dag så står jeg veldig stødig, vil jeg si, i yrket mitt. Ja. Hvor gammel var du når du reiste til India egentlig? Da var jeg 20. Ja, så du begynte ganske tidlig den reisa da. Ja. Ja, men hvor lenge er det du har jobbet i bransjen nå? Nå er det, går jeg inn i mitt 7. år, altså. Det er ganske sprøtt, da. Ja, det er en, sånn jobb, en hel jobbsyklus. Vi skal snakke om det tantriske. Han sier alltid at en sånn life purpose-syklus varer 7 år, så at jeg begynner å nærme meg nå, da. Mm. Det er ikke dermed at jeg skal slutte, men Nei. Det er liksom at nå har jeg fullført en sånn syklus. Men ja, 7 år, altså. Så ja. Det er lenge. Men hva er det du ser, sånn som, nå snakker jeg business. Jeg burde selvfølgelig, jeg skjønner alle lytterne her inne, vil høre om pegging og sex og alt sånt. Vi skal inn på det alle sammen, så ikke bli sinnet på meg når jeg prater litt business. Men det her er jo kjempespennende område, og sex selger jo, alle vet jo det. Så jeg regner med at det er en ganske lukrativ bransje også, men hvordan er det du ser for deg bransjen for din del utvikle seg om 5 år? Ser du for deg å ansette andre dominar, eller utvide den sexvirksomheten? Eller er du redd for at det kan på en måte gi deg problemer rent sånn juridisk sett på grunn av hallikvirksomhetsloven og sånn? Ja, det er jo akkurat det da. Jeg har jo alltid hatt større tanker. Nå har jeg på en måte jobbet veldig lokalt med en og en. Mm. Jeg ser jo for meg grupper, jeg ser for meg liksom større ting, jeg ser for meg workshops, jeg ser for meg det ene og det andre. Ja. Men jeg ser også for meg at jeg kunne, altså jeg er en businessdame, jeg liker penger, det må jeg være ærlig liksom, men jeg liker også business, så jeg liksom er god på det da. Ja. Så jeg kunne jo tenkt meg godt inn, jeg som en investor for eksempel, i et eller annet, i en business-idé som
omhandler dette med å liksom ansette andre domere, at jeg blir på en måte en mamma da, som eventuelt kunne leide ut til andre girls. Jeg har jo en domina-venninne i Danmark som gjør dette, har denne løsningen. Hun eier, og så leier ut i sine dominar. Og da er jo på en måte alt på stedet, og disse jentene blir jo liksom tatt vare på og sånne ting. Men problemet i dag da, er jo at da vil jo, det er jo ikke mulig i dag, sånn som lovverket ser ut. Ja. Så at jeg kjenner jo at jeg vil slå et slag for det, og har liksom gått inn i politikken litt av de grunnene også da, for at jeg kjenner at nei, men noen må jo ta den kampen og ta den fighten, og jeg tror ikke det nødvendigvis skal være en mann som tar den kampen. Jeg tror kanskje det er lurt at det kommer en kvinne. Det er vel ikke ulovlig å leie ut noen til å gjøre en, gjøre en jobb som domina? Det er ikke noe, det er ikke noe penetrering, nei. Det er ikke noe. Hvor går nei, men, grensa? Men, ja, ikke sant? Det er veldig, veldig, veldig vagt, og det er det jeg mener med dette lovverket som er nå, så blir det på en måte, det er så utrolig mange som blir rammet, fordi at jeg skjønner at lovverket som det er nå sier at man skal beskytte liksom de utsatte, de som er offre for trafficking og sånne ting. Selvfølgelig. Men hva med alle vi som driver med utdanning, traumebehandling, opplæring, ikke sant? Det er så, ikke sant? Det er så mye. Alle vi blir også rammet da, og tatt over en kam, sånn som lovverket er nå. Ja. Er du tantramassør, det har jeg også jobbet som i noen år, så er du, da toucher du lovverket, da blir du på en måte rammet. Eller ikke du da, fordi at loven i dag sier jo at du kan selge, men du kan ikke kjøpe, så da er du indirekte da. Så blir du på en måte en del av en svart bransje, en svart økonomi. Så hvis jeg hadde snublet for eksempel inn på en eller annen thailandsk massasje, og så i den delen av verden, så er for eksempel happy ending, det er jo verdens vanligste ting. Mm. Det er sånn, hvis du sier nei til det, så er du nesten uhøflig, har jeg fått inntrykk av. Så hvis jeg snubler inn på en sånn thailandsk massasjeinstitutt, og så får jeg en happy ending, så er jeg egentlig kriminell i forhold til norsk lovverk, eller hvor går den grensa? Nei, for det går jo bare, det går, med, går ved berøring også, vet du. Eller, av kjønnsorgan bare? Av kjønnsorgan, ja, bør ikke engang være inni noe hull, og det er jo til og med sånn som jeg har tolket det, men det er veldig vagt, det er vanskelig å tyde lovverket, men hvis jeg gjør deg opphisset, og du har betalt meg for det, så er vi allerede over da. Så det bør ikke engang, jeg behøver nesten ikke engang å tørre, så det vil si, hvis jeg binder deg fast, og du får en ereksjon av det, så er vi over da. Sånn egentlig, teoretisk. Ja, ja. Så, ja, det er ganske sjukt da. Så hvis jeg får en ereksjon av en helt vanlig sportsmassasje, så egentlig så er vi nesten i grenseland. Ja, kan du nesten si det sånn da? Ja. Jeg hater det der. Altså. Ja, det kan jo skje, og det, alle menn vet jo dette her. Altså, plutselig så sitter du på bussen, og så får du en ufrivillig... Skjer det ofte at man gjør det? Ja, det kan skje. Altså, ikke så mye nå som 42-åring som når jeg var 17, for da satt jeg jo nesten på bussen med en, med en semiproff i lomma hele tiden, liksom. Ja, for du har vært ganske åpen med det tidligere innledningsvis. Du er jo en kåt mann, liksom. Jeg tror egentlig at alle menn er jævla kåte. Og det tror jeg alle som hører på nå kjenner seg igjen i. Selv om du er en, hva skal jeg si, middels eller undersnittet kåt mann, så er du fremdeles antageligvis dobbelt så kåt som gjennomsnittet av kvinner, tror jeg. Ja, du tror det? Ja, jeg tror det, altså hvertfall sånn... Jeg er uenig der, men det er greit. Jeg tror da at kvinner generelt har ikke noe... Altså, jeg tror ikke det er noe mindre kinky, eller at det er noe mindre lyst nødvendigvis, men jeg tror frekvensen på hvor ofte man vil ha sex, hvis du snakker om frekvens... Og ikke interesse rundt sex, men ren frekvens, så tror jeg menn bare fysiologisk sett vil vinne statistikken men, på grunn av... Men jeg har en teori på det også da. Ja. Det er fordi at du ser forskjell... Jeg leker mye med menn og kvinner, så det er ikke noe... Men det er liksom sånn... Men menn er enkle. Menn er enkle. Ja. Men så kan du bruke... Altså, du lekenhet... Da er de med en gang. Ja. Menn er liksom, skal vi leke? Ja! Ikke sant? Så er det den der, ja. Menn sier ikke nei. Mens kvinner må gå en litt annen vei. For at de må på en måte, det er ikke like lett å bare gå inn i sånn playfulness og forvente at de skal bare være med en gang. Mm. De må, for det er mye mer sårbart, så de på en måte må få forsikre seg at det er trygt, og at liksom, det er en helt annen, og man må ta seg lenger tid. Og, så det er min opplevelse, at man må ha en annen approach. Men når først damer, hva skal jeg si, slipper seg løs da, og senker skuldrene, så er de, jeg kan ikke... Ja, det, tenker der, at de er mindre kåte. Jeg vil nesten si mer på det mest crazy, liksom. Ja, sånn som du sier der, når du har en dame i gang, så tror jeg ikke... Når du først er i gang. Da kan du nesten gjøre hva du vil, og det kan du ikke med en mann, for en mann har jo ofte sånne regler, da, at nei, ikke touch rumpa mi, ikke touch ditt, ikke rør nipperen min, og, mens kvinner er... Ikke i min bransje, da, så da blir jeg litt sånn yrkesskadet, for jeg ser det ikke fra den siden. Sånn som meg og Aaron, vi har jo hatt denne diskusjonen her før med andre på podcasten, shout out til Lynn Myrdal forresten, leder av podcasten i Norge. Hun har vært med et par ganger, og vi har jo liksom blitt mobba hun, for vi er så redde for anusen vår, holdt jeg på å si. Og så vi skjønner jo det at mange andre menn er jo selvfølgelig ikke det, men
Jeg tror menn generelt er litt mer, har masse sånne regler implementert i systemene sine. Ja, så du hadde ikke, du hadde hatt noe imot hvis dama plutselig bare stikker fingeren din til opera? Ja, det er ikke, det er, jeg har jo liksom vært sammen med dame før som har prøvd på det. Jeg må innrømme at det er ikke noe jeg synes er hverken digg eller tenne på, på en måte. Med tunge da. Det er hakket bedre, og man kan jo ryke på det i fylla, liksom, uten at man, liksom, du skjønner hva jeg mener, men det er liksom ikke sånn at man, det er ikke det at jeg vil det, og kan vi gjøre det i dag, og hvis det var en ting jeg virkelig ville, så hadde jeg jo brass vaxa rumpa mi en gang i uka, og hele den pakka der, men jeg føler sånn som menn sine assholes, nå er jeg veldig, dette her blir sikkert tatt av YouTube og alt sammen, da. Men det er jo ikke et pent syn, hvis ikke du har Brazilian waxa en rumpe på en mann, så er det jo en mannerumpe, og det er jo ikke pent i forhold til en, for kvinner tar litt mer vare på tingene sine, du skjønner hva jeg mener. Ja, og jeg pleier å si det sånn, når folk skal besøke meg også, så er det sånn, hvis de er nye da, så er det sånn, kom ren og pen, og shave gjerne foran og bak, og liksom, ja, ja. Kom vaska liksom. Ja, det er jo de gangene hvor man liksom ikke gjør det da, og da ja. Må vi på en måte, da må vi gjøre det først. Ja, ikke det, sant. Ja. Så at en fin, nyrbarbert, clean rumpe, det er helt dårlig å jobbe med. Jeg, ikke da at jeg på en måte vil ha assen rimma liksom, men jeg tror jeg kanskje hadde ikke tenkt på det sånn, hvis jeg hadde visst at, ok, nå er det Brazilian waxa, nå har du hatt mentor drops i rumpa i 2,5 minutt for så tannkrem rundt brunøyet og alt det der, så hadde jeg sikkert ikke tenkt på det som så dirty, men det er et eller annet med meg som mann som gjør at det er ikke sånn at jeg virkelig tenner på det, og det er noe jeg har lyst til på en måte. Men hvis jeg hadde vært sammen med en dame som på en måte alt hun ville i verden var å rimme meg, selvfølgelig hadde jeg gjort det, akkurat som jeg hadde forventet at hun skulle på en måte stilt opp for meg hvis jeg hadde en sånn desire til et eller annet da. Så, og det er noe som jeg føler man må gjøre i et forhold, at man må gi og ta på den fronten der da, men absolutt. Vi er kanskje litt dårlige til å prate om det i forhold, kanskje. Jeg tror det. Og det er jo litt av det som er på en måte ulempen i bransjen nå da, er at det er så mye sånn, det er jo skambelagt, ikke sant? Ja. Og det er noen ganger så pleier jeg å sammenligne det, så skal jeg ikke sette meg sånn høyt over alle andre, altså. Men noen ganger så har jeg sånn bilder på at jeg blir jo nesten som sånn prest, hvor folk kommer og konfesser sine synder til meg da. Fordi at det blir et sånn litt sånn hellig rom, hvor på en måte, og det ser jeg på som ganske stort, folk, vilt fremme mennesker, kommer til meg og deler om ting som bare de sitter på da. Og så er jeg den mottakeren. Og der også, vi snakker mye om det, liksom confession og deling, bare der kan det skje mye transformasjon og liberation da. Ja. For at vi sitter og holder på det, så jeg er veldig fan av at liksom bare å dele det, men ikke engang leve det ut. Men problemet blir jo da, og som jeg ser mye av, det er jo menn som er gift, ikke sant? Ja. Har familiefedre og alt det der. Som på en måte da, det er jo sånn klassisk eksempel da, man har gifta seg, og så gikk det et par år ut i ekteskap, og så begynner man å tenke, faen, jeg tenner jo på latex liksom. Ja. Men så går bare året, og så på en måte kommer dette aldri, og så tenk, går i året, så har du vært gift i 15 år, så tenker du, nei, men nå kan jeg i hvert fall ikke si det. Og så blir det en sånn ond loop da, og da sitter du litt fast i det, og da er det jo mange som velger å ikke fortelle det i frykt for ABC, ikke sant? Kan jo når man har hørt kona si en eller annen gang sist, nei, æsj, det er greit, og så da tør man i hvert fall ikke å si det, du, det beste jeg vet er det og det. Og så. Ja, ja. Så det er litt problematisk akkurat den der, altså. Ja. Hvordan er du, Aron, jeg skal dra deg litt inn her, hvordan er du på rimminga? Har du blitt rimma eller rimma noen? Hvis det er noen som hadde pedo rimmet, så tror jeg det hadde slått han eller noe sånt. Det jeg visste du skulle si. Aron ble så kritisert, ta litt nærmere mikken forresten. Aron ble så kritisert av Lynn Myrdal sist, for han er jo livredd for anusen sin. Der kommer det bare ting ut, jeg skal ikke ha damen min til å slekke meg i bæsjeapparatet, det fungerer ikke. Den er min og ingen andre sin, og hvis du er så dum og prøver opp i dag, da får du en ørefikk. Sånn er det bare. Ja, men det er jo ikke for alle heller. Det er jo ikke sånn der, selv om jeg preacher at det kan være bra for deg, liksom. Ja. Jeg tror oppriktig det. Ja. Og så må du på en måte gå til en som kan det. For at noen er sånn, ja, men jeg tror det gjør vondt, ikke sant? Og så kan jeg på en måte gi et imprint. Nei, men det gjør ikke vondt. Nei. Og så kan jeg også gi et imprint på at, det var faktisk litt godt også. Så at liksom... Ja, jeg tror... Også om det er godt, men det er i hvert fall ikke noe for meg. Nei, jeg skjønner hva... Du tenner ikke på det. Nei, det er sikkert noen som liker det, og det er sikkert... Ja. Men for meg så er det... No-go. Det er en no-go. Ja. Ja, jeg er jo litt enig der, men jeg skjønner at det kan ennå at jeg hadde syntes det var digg, men det er så mange... Det er så mange sånne innprinta ting i oss nordmenn, spesielt, som sitter der, som gjør at det er så mye skam og sånn forbinder rundt det, at du ikke tør en gang å tenke tanken omtrent på det, da. Ja,
Og det liksom forskjell på barn og voksne også. Vi pleier å si at liksom barn, de jo veldig sånn seksuelt frigjorte, og de liksom, det veldig vanlig at barn leker med hverandre seksuelt på tvers og ja, lik kjønn og sånne ting. Men det kommer den der, nei, men du hetero, du skal leke like kvinner, bare det, ikke sant? Så at det kommer liksom snikende, men barn har jo ikke den skammen sånn som vi har da. Så at liksom, vi nok egentlig, tror jeg da, egentlig alle litt sånn biseksuelle vesener. Men så det egentlig bare all kondisjoneringen rundt da, som gjør av former og sånn. Og så det jo selvfølgelig, igjen, det ikke for alle heller. Nei. Nei, jeg merker jo eldre jeg blir, det her sikkert på grunn av samfunnet utvikler seg, så jeg mindre og mindre homofob. Hvis du hadde spurt meg som 18-åring hva jeg synes om homo, så hadde jeg sagt, jeg hater homser. Hors, jeg, er det sant? Ja, for da var i 1998, når jeg var 18, så var det liksom sånn der, du, homse var noe dritt og alt sånn. Og nå så det sånn at jeg tar meg selv på fersken i å på en måte heie på homofile. Hvis du en homofil, for eksempel i en sport, da, så heier jeg litt ekstra på han, for han litt annerledes. Så vanligvis så skal homofile liksom være svake, og her en sterk homo. Det synes jeg det litt kult at han på en måte da, sikkert gjennom hele ungdomsårene sine og alt, har jobbet seg gjennom mobbing, og at det å fortelle foreldrene sine, og alt, at han skal komme seg ut av dette her, og blitt en idrettsutøver eller sangstjerne, et eller annet. Så jeg heier på en måte på dem nå i dag, men det var annerledes på 90-tallet og starten av 2000-tallet, for da hadde vi liksom litt mer sånn russisk type syn på homofilitet. Det var nesten forbudt. Det var forbudt, og hvis du var det, så mistet du alle kompisene dine. Ja. Jeg jo fra Furuset i Oslo. Ja. Jeg kunne ikke, hvis jeg hadde vært homo, hadde jeg aldri i verden tørt å si det der. Da hadde du fått juling, og du hadde blitt utstøtt, og du hadde ikke vært noen populær type, og kommet dårlig ut av livet. Da. Så de som på en måte kommer opp som homofile i dag, nok litt heldigere enn kanskje hva de var, de som gjorde det før i tida. Og tenk, det her var på 90-tallet, tenk på 40-tallet da. Ja, Gud. Men innbilde meg at det vel ikke noe så big deal å være homo i dag, liksom hvis du eller den, de unge som, nei, det vel greit det, ikke det? Jeg tror i dag og så er det, og trans og alt, liksom bare hva du vil, jeg føler at det jo ganske, jeg jo ganske romslig. I dag er det helt annerledes. Ja. Vi har nok litt sånn rykte på oss på grunn av at vi har hatt Kari Jakkesson på podden et par ganger. Ja. Og vi sånn som gjerne har alle med, når jeg har Kari Jakkesson med, så er det også viktig for meg å ha med en transe også, og vi har hatt med en transe, og vi, hvis du skjønner hva jeg mener, vi ikke sånn som på en måte, vi la alle prate da. Så jeg kunne sikkert helt alvorlig hatt Anders Breivik her, bare for å høre hva er det du som går rundt inne i topplokket der liksom. Ja. Men da er det på en måte viktig også å kunne ha en av Utøya offrene, så for at du skal få dekt begge sider av en sak. Så, ja. Så vi litt sånn opptatt av at alle skal på en måte bli hørt, og så er ikke vi sånn som stiller så veldig mange kritiske spørsmål, eller? Vi på en måte opptatt av å få hva er det som rører seg i denne personens hode. Men igjen så er det liksom, det er noen vi heller vil ha med en andre, men så, jeg synes det er interessant hva for eksempel Kari Jakkesson sier, ikke nødvendigvis om trans tanken hennes da, men hun har jo veldig god innsikt i for eksempel politikk da, så ligger jo lysår foran hva for eksempel jeg og Aaron gjør, så alltid morsomt å ha et sånt menneske med, men da er det viktig å ha en motpol også, så ikke du blir en podcast som på en måte blir en sånn med bare den type ytringer da. Ja. Nei, men dere har jo veldig stor bredde, så det er bra. Ja. Du har holdt på i 7 år. Ja, 4 år. du begynte, du dro til India, og nå var det noe tantrisk greier, og så bare baller det seg på seg. Det baller på seg, ja. Men var det sånn at du det tente deg det du gjorde? Altså du blir... Ja, jobben, tenker du på. Blir du kåt av jobben din, da, for å si det sånn? Ja, det vil jeg absolutt si. Ja. Og igjen da, det handler jo om at det jo fortsatt meg, det sånn, hvis jeg skal beskrive det, så jeg har lyst til å bruke ordet liksom sånn teatralsk, at man går rundt, det liksom en setting med liksom lys og lyd, og det liksom mye, det veldig sånn pompøst, det mye smink, og liksom, du kan jo nesten tenke deg at det liksom et rollespill, men likevel så jo jeg meg, og jeg tror hvis jeg hadde gått inn og prøvd å fake eller være en annen, så tror jeg at man hadde sniffet det. Og liksom, det ser du på track recorden min nå, at liksom, det folk kommer igjen og igjen. Sniffa på, det tror jeg det blir i løpet av en sånn. Jeg? Ja. Blir sniffa på? Ja, det kan jo være det. Ja, alt ettersom. Ja. Men, ja. Jeg lurte om du ble kåta jobben. Ja, jeg gjør det for tenning. Men jeg må skille her altså. For det er fra, hvis du kan prøve, jeg skal prøve å forklare det. Har du samboer? Nei. Okay. Men jeg mener at det en slags maskulin kåthet, og ikke den feminine. Det vil si at jeg tenner ikke på disse folka som jeg møter fra et feminint perspektiv. Nei. Det ikke sånn at jeg går og tenker at shit, jeg skulle ønske denne mannen kunne tatt meg skikkelig hardt bakfra. Ja. Det ikke de tankene som går inn i hodet. Det mer at når jeg ser at de surrender, at jeg kjenner, altså det en tenning i seg selv, å se den der. For det jo det, de menn, men det fortsatt, den essensen som kommer ut er feminin. Så liksom, når jeg ser den, og det det som tenner,
liksom når jeg ser de bare gi helt slipp og liksom stønner og bare gir seg helt hen. Ja. Det er jo det som er tenningen. Så ja, jeg blir kåt, men ikke fra liksom den der at jeg vil at de skal pulle meg. Nei. Nei. Så det, men du blir kåt av å gjøre det, men ikke kåt at han skulle noe. Ja, du blir kåt av litt av settingen, liksom. Ja, okay, av settingen, ja. Og jeg er jo skikkelig sadist, liksom. Jeg kan jo tenne på det også, og bli sånn skikkelig høy. Du vet, man snakker om dette med subspace og sånn. Subben kan gå inn i sånn, nesten sånn transelignaktig state. Ja. Det kan du gjøre som topp også. Sånn som for eksempel når jeg setter nåler og sånn. Det har jeg opplevd flere ganger at jeg kan bli nålhøy. Det er veldig rart. Får du så stikke litt lenger inn? Nei, nei, men, nei, det er ikke det det går på. Nei, men det er bare at når du har liksom stukket, la oss si, du setter liksom 20-30 nåler rundt på en person, da, og du, den går inn en slags space, og så er jeg ferdig med det. Så nesten, så, jeg føler meg rett og slett litt ruset etterpå. Det er jo masse hormoner, ikke sant? Sikkert mye adrenalin og dopamin, da. Ja. Men man blir litt sånn høy. Okay. Så at, ja. Så det er ikke sånn at du bare får lyst til å ta litt nåler som har satt en sånn klump og så bare... Nei, shit, ass. Men jeg tror kanskje det er en fordel også, jeg, i min bransje, at jeg har faktisk genuint ikke noe ønske om å skade disse menneskene. Nei. Og da, jeg har noen grenser også, ikke sant? Men de har lyst til å bli skadet. Mange. Noen har det, og da må jeg bare si at beklager, det kan ikke jeg hjelpe deg med. Hvis folk bare sånn, kan du gjøre det, kan du skjære... Har du sparket noen nøtt? Ja, men det var på oppdrag. Det var på Sentrum Scene, det, som ble hyret inn og sparket en kariballa. Ja, det er at jeg ble ringt en gang. Jeg lurte på om jeg kunne sparke en kariballa, en sånn svensk. En sendte melding til alle fighter i Norge. Jeg spør, har du store føtter? Ja, han fikk jeg melding av. Ja, du har fått melding av han. Ja, han jeg ga ikke å svare engang. Kom og møte noen sparkende nøttene, men jeg fikk aldri gjort det. Hvor mye skulle du fått for det? Jeg vet da faen, han snakket om sånn. Jeg husker ikke. Det her var mange, mange år siden. Jeg hadde gjort det for moro selv. Ja, du hadde gjort det. Jeg hadde også gjort det gratis. Og hadde du det? Jeg hadde ikke gjort det hvis han hadde kommet og sånt. Men det kan jo gi varig skader. Hvis du gir ett kick der, så er det jo ute. Hvis en har lyst til å bli sparket av nøttene, så sparker han nøttene. Men du gjør det. Får du litt aggresjon, liksom. Kanskje vi skal ta det på en podcast. Hvis noen har lyst til å bli sparket av nøttene, Aron, tar du en for laget. Du er gammel fotballspiller. Jeg kjenner jo en, liksom, så jeg kan hukke dere opp med. Men jeg vet ikke om det er bare med kvinner, da. Men han har fetisjen hans er jo å bli sparket i balla. Okay. Og det gjorde jeg på stage, som en sånn stage show, liksom, som sto og kjørte på. Og han ble jo kjempehornig av det, liksom. Ja, Inder faktisk, som har verdensrekorden å bli sparket i balla, da hele nabolaget står typerne i balla, når det står i kø. Det er ikke kønn, ja. Bra, hva faen er det for, liksom? Ja, han er syk, og så har han til og med verdensrekorden å ta push-ups med sånn i scenen, da. Ja, altså han liker skikkelig smerte. Og så reiser han seg opp, og så står liksom hele nabolaget i kø, og så står de med tupperne i balla, og jeg er så god. Sjukt. Det er helt utrolig. Ja, men ikke sant, vi har jo våre fantasier og kinks, og liksom, jeg kjenner sånn, det er ikke, jeg går ikke inn og liksom dømmer det, liksom, jeg har hørt alt, sett alt, man blir jo litt avslappet rundt det da, så det er jo ikke noe sånn. Hva er det som cirka koster å få deg til, og hvis jeg hadde invitert deg til fest, hadde jeg sagt at det er en kar her som ikke vet at du kommer, men du skal dominere han, liksom. Mm. Hva er det, altså, hva koster event? Det? Nei, det er så hjem... La oss si, Kai er bindt fast, og han vil ha en gulrot i rumpa, liksom. Hva koster dette? Ja, hva koster en gulrot i rumpa? Og putte en gulrot i... Jeg klarer ikke å svare på det. Ja, putte en gulrot i rumpa på han. Ja. Ja, men det kan jeg gjøre gratis, men du spør vel mer. Ja, men hva hadde du tatt for, altså, hvis du skal komme hjem til... Altså, hva koster liksom en leie enn deg for å gjøre? Ja, det er jo bedre spørsmål. Nå gjør ikke jeg outcalls, det vil si at jeg har lokale, så jeg har studio. Ja, ok, så kommer de hjem til deg, ja. Ja, de kommer hjem til meg, ja. Eller til studio. Ja, så du bor ikke i studio, du har et eget lokale. Men jeg har gjort det mye. Jeg har bodd på plassene jeg også har tilbudt sesjoner. Men nå er jeg... Og det har jo vært liksom bo i en koffert og hoteller og Airbnbs og sånn. Vet du hva? Jeg hater det. Men nå har jeg både... Jeg er jo liksom internasjonal nå, da. Så jeg har jo en dungeon nå i Danmark, en i Sverige og nå en i Norge. Så nå er jeg på en måte sett, så jeg slipper det der frem og tilbake med kofferter og utsikker. Jeg hater det der opp og ned, altså. Det er et mareritt. Men nå har jeg liksom fått en plass her, da. Men la oss si at en av lytterne nå tenker, dæven, dette her vil jeg gjøre, liksom. Ja. Og så vil han booke en session, og la oss si at det er noe pegging. For dere som ikke vet hva det er jo strap-on og sånn, er det ikke det? Ja, det er det. Ja, og så blir banga skikkelig. Mm. Og så la oss si en halvtime-time med full pegging og dominanse og hele pakka i lokalene. Ja. Hva er det vi snakker av pris på noe sånt da? Jo, nå kommer vi inn på det som er litt sånn der, jeg vet ikke om jeg skal sitte og utlevere det. Jeg får lyst til å si sånn, jeg får lyst til å være litt sånn mystisk. Og det er sånn, når folk sier sånn, hvor kan de få tak i deg? Ja. Jeg pleier ikke å dele det heller, jeg. Men det er kanskje der, jeg må kjenne litt på det, kanskje i fremtiden at jeg vil gå
liksom mer offentlig ut og liksom si. Ja, jeg skjønner hva du mener. Men jeg holder en veldig lav profil. For du litt sånn at hvert eneste tilfelle blir evaluert forskjellig, og du tar kanskje forskjellig etter hva du utfører av ting og tang. Nei, det er en pris, det kan jeg si. Og så er det billigere jo lenger team man booker. Ja, det er en pris for en time. For du kan tenke deg, det vanligste er jo folk har en time, og da liksom, men det krever jo for- og etterarbeid, så jeg jobber jo liksom i teorien. En time går fort. Ja, det gjør det også, men det krever jo mye innsats fra meg da. Så mindre innsats jo lenger ut det er, for da er man jo up and running uansett. Ja, og ta med rig og drift da på fakturaen da, så får du ekstra betalt. Ja, det hadde jeg gjort. Ja, jeg fakturerer jo noen av disse, som jeg sa, jeg har jo et AS, så jeg er ansatt og kjører jo lønn på meg selv og sånn. Ja. Så det er jo noen som vil faktisk da, få faktura, så jeg sender det jo altså. Ja. Det er kult å få den, men er det sånn at for en faktura i posten, og så bare damer som tar med, så bare dette her for noe. Ja. Pegging. Ja, pegging, ja. 20 minutter. Er det stykkpris, eller er det, ja, for da hadde det vært sånn der, en stykk dildo, for du må vel antageligvis kjøre, du kan jo ikke, eller er det en dildo alle blir kjørt med, eller må du ha din egen? Liksom? Nei, jeg har mange. Ja, så de blir bare renset og brukt akkurat som tannlegeutstyr. Det er det gæren. Men vi kjører jo alltid med kondom da, hygiene er jo ren, liksom. Du har jo alltid kondom, og så vasker du den etter hvert bruk uansett, så det, jo, det skal være rent og pent. Men det der er noe som jeg også liksom ser gang etter gang, altså, hvis du er på sånn sexparties, eller du er med andre folk som liksom skal leke, men nå er jeg blitt litt sånn, jeg er sikkert litt sånn yrkesskadet igjen da, men dette med hygiene, men se hvor jævlig sloppy folk er, ass. Når du kommer til hygiene og sånn, dra på fest, ikke sant, så er det liksom, det blir som en sånn, sender noen i en godtebutikk og bare, det går jo helt bananas rundt og i topplokket, men da glemmer man ofte liksom dette med hygiene og sånn da. Jeg har jo sett mange ganger hvor folk bare kjører fra anus på en dame da, og inn i fitta tilbake i anus, ikke sant? Ja. Og det er sånne ting, for eksempel da, eller han en hånd der inn i den pussin og så videre til neste, uten å tenke på at man liksom må gå og vaske seg etter og sånn da. Men her har jeg liksom blitt sånn indoktrinert, jeg kan liksom, dette her går på automatikk, det er ikke noe jeg tenker over. Men jeg blir forbauset hver gang, altså jeg ser at fy flate, folk er skikkelig nasty, eller sånn, det er greit når man er liksom sammen som et par på soverommet, det tenker jeg. Men i gruppesammenheng, og det er utstyr, og det er mye bakterieflor. Selvfølgelig. Det er høye bakterieflor. Så du har hatt mye gruppeseks sammen, du har? Det har jeg, masse. Ja. Jeg hadde en fetisj. Men du må vel ha en av mine litt fetisjer back in the days. Det var, jeg likte gangbang. Prøvde å arrangere gangbangs for meg selv. Ja. Og da, for deg, bare deg og masse menn? Ja. Eller en hel shitload med forskjellige mennesker? Nei, meg og masse menn. Ja. Hva er rekken din der med antall menn? Rekken? Ja, på en kveld. På en kveld? Ja. Det må være 10 eller noe sånt. Ja. Mm. Ja, jeg har sett sånne world records og sånn på YouPorn og sånt, nå holdt jeg på å si, eller det er en av de stedene, og det er jo folk som har flere hundre og sånt da. Nei, gud. Ja, men det. Nei, men, hvordan skaffer man det liksom, skjønner du hva jeg mener? Nei, det er lett det. Det er jo internett liksom. Det er jo internett da, og så har man en kontakt, og så baller det på seg, sier jo, kan ikke du ta med noen venner da? Og så er det greit, og så ordner det seg. Ja, ikke sant? Lettere for en jente, fikk jeg den der fra en kar, så sånn, da kom jeg til meg, så skal jeg da bare ta med deg, venninne. Ja, damer tror jeg ikke jeg hadde klart en gang. Hvis det er en dame som sier til en kar, kan du ta med deg noen kompiser fordi hun har lyst til å bli purt? Så er det jo flere karer som kommer da. Ja, det tror jeg så. Enklere. Men det er det jeg liksom snakket om litt innledningsvis med menn og kvinner i forhold til det med å på en måte være så kåt at det tar over den, hva skal jeg si, logiske tankegangen din forsvinner fullstendig noen ganger hos menn når du får en sjanse. Og jeg sier ikke at det gjelder alle menn, for at personlig har jeg selvfølgelig klart å styre meg ganske greit gjennom et liv sånn i forhold til utroskap og sånn, så er det mange som bare første sjansen du får, så bang, ryker rett ut på. Se på Bill Clinton liksom, altså hele presidentskapet der gikk jo nesten i dass på grunn av en blowjob liksom. Ja. Og da mener jeg sånn at da er jo helt klart hodet nedentil tatt over for hodet oventil. Mm. Så jeg føler at jenter eller kvinner da har kanskje litt mer, hva skal jeg si, fornuftig tankegang. Mm. Dere på en måte gjør noen smartere avgjørelser rundt det med sex. Jeg sier ikke at dere alle på en måte, altså dere offrer ikke alt rundt i livet deres på grunn av en eller annen femminutters seksøk. Dere er litt mer gjennomtenkt. Ja, kanskje. Men jeg har en venninne for eksempel, da. Hun var jo også liksom gæren da. Gikk jo bort til en gruppe med menn da. Fem svarte menn da, som står der. Så sier hun, hei, unnskyld, hvem av dere har størst tiss? Ja. Og så, jeg vet ikke, og så blir det liksom, hvorfor lurer du på det? Nei, for den som har størst tiss, den vil jeg gjerne skal pulle meg. og så ble det liksom, det er så enkelt da. Det er så enkelt noen ganger. Ja, for hvis en mann hadde gjort akkurat det samme, da, la oss si at jeg hadde
gått bort til fem afrikanske kvinner utenfor Majorstua T-banestasjon. Og spørte hvem som var trangest. Ja, la oss si at jeg hadde sagt, hvem av dere er trangest? For deg vil jeg pule, liksom. Da hadde bare første siden av avisen og alt mulig, full sekstrakassering på Majorstuen stasjon. Så det er liksom likestillingen, selv om vi er veldig likestilte på mange områder. På det med sexen så er vi ikke det. Altså, jeg føler MeToo-en går liksom ikke begge veier så hardt. Nå ikke det. Så det er, som mann da, så er det, selv om man skulle ønske man kunne, som kvinne kan man gjøre sånne ting, og det er crazy, og jeg synes på en måte det er kult også. Altså i dag så bør vi ha kommet så langt at det bør jo ikke være så stigmatisert som det har vært i gamle dager. Men hvis du gjør det som mann, oh my fucking god, da har du dritet deg ut liksom. Og det er det som er så synd også, for jeg tror vi skaper et samfunn selv der hvor det er veldig sånn, vi snakker om det er depolarisert, eller sånn, at det er veldig sånn flatt, og det synes jeg er litt sånn, det er litt synd, for at nå skaper vi et samfunn der menn går rundt og er redde for å være menn da. Og at liksom, og så blir det fra kvinners side, nå er liksom, men liksom, det er mye sånn nagging, hvor er alle menn da? Ja, men herregud, nå har vi har jo bedt om det selv, vi har jo kappa ballene de og liksom tatt fra de alt og liksom, nå er man, nå, i dag, ikke sant, man er redd for å være mann, og det skal ikke være sånn, og jeg belønner det når en mann kommer bort og er liksom direkte og sånn, så kjenner jeg, du skal ha cred for at du kommer bort liksom. Det er liksom det er mye redde menn der ute, og det er synd. Vi blir jo, det er som du sier da, alle kvinnene, de liksom skal ha en sånn gentleman som gjør ditt og datt, han skal ikke gjøre sånn, han skal ikke gjøre sånn, ikke være høylytt, ikke stikke seg ut, og til slutt så får du en sånn mann som sitter og tisser med, og som går rundt med halen mellom beina på gata, i stedet for en alfahann som du egentlig tenner på. Og nå, ikke sant, med liksom, for det første da, så har du da, nå er jo karrierekvinnene, vi skal jo ha karriere vi også, det er greit nok, men samtidig da, så skal vi da ha karriere på lik linje som mannen, men vi skal også da ha ansvar for hus og hjem og hovedansvaret for oppdragelsen av barna, liksom, stort sett. Da. Hva blir mannens rolle, da? Nå liksom, skjønner du? Det er liksom, det vipper over, da, og går litt for, og så tror jeg egentlig, men det er bare hva jeg tror, da. Jeg kjenner det selv, jeg er jo født biologisk kvinne, og jeg er liksom, jeg vil lene meg litt tilbake. Jeg er ikke en mann som har lyst til å stå der og jobbe på, og liksom være den provideren. Jeg har lyst til å liksom, men du ser jo det samfunnet, da. Vi har masse tøffe, beintøffe damer, og vi kaller det liksom masculine shield, da. Da er det egentlig essensen, eller blir det bare sånn lag på lag? Nå snakker vi om kvinnehelse også, ikke sant? Det er jo kanskje et eget tema, da, men det er jo noe her å se på, da. Ja, hvorfor er det sånn at liksom kvinner blir utmattet og liksom går på smeller etter smeller? Jeg tror kvinnene har blitt den nye mannen, og mannen har blitt den nye kvinnen. Det er noe trist. Ja, det er det. Hvis du skjønner hva jeg mener. Og så jeg tenker sånn at jeg sier ikke at alle skal... jeg sier ikke at alle menn skal slippe husarbeid, og vi skal gjøre manneting. Og det er ikke det jeg sier, men jeg sier at man må kunne finne rollen sin etter hva som passer for seg selv. Og hvis det ikke for eksempel passer i det ene ekteskapet, ja, da må man prøve å finne noen andre som man er kompatible med, da, hvis du skjønner hva jeg mener. At man... Så det er jævla vanskelig hele den greia der, og jeg er veldig spent på hvor vi er om 50 år. Ja, men det er morsomt da, med det der BDSM og sånn. Jeg leser en bok nå, Sexual Persona av Camilla Paglia, en amerikansk forfatter. Der sier hun noe veldig interessant, for hun snakker om dette at samfunnet er jo en fiktiv konstruksjon som vi har skapt selv, ikke sant? Og det er jo der først og fremst for å ta vare på de svake i samfunnet, sant? Eller de svake, sant? Så at hvis ikke vi hadde hatt det, så hadde det vært litt mer sånn pure darwinisme. Men problemet da, som hun poengterer, det er at vi er jo egentlig, og det er jo sånn som Jordan Peterson også pointer ut i denne boka si, at vi er jo på en måte, vi har jo det samme nervesystemet som hummeren, liksom det hierarkiske systemet har vi i oss også. Så vi liker hierarki, vi vil ha på en måte alfahunder og alfahanner og liksom innordnet etter det da. Men poenget er at når du får et samfunn som krever, nei men her så har vi alle like, det er ikke noe på en måte ledere, ikke sant? Du får ikke den strukturen da. Så blir det veldig sånn flatt, og hun poengterte at i samfunnet hvor du har en veldig flat struktur, der vil også graden av BDSM øke. Og tenkte jeg på det bare, faen, jeg tror det er sant, ass. For når du ser rundt på liksom, Tyskland, Nederland, disse vestlige landene, UK er det et mekka med dette BDSM og kink og sånn. Også Skandinavia, men det er litt mer skjult. Danmark er jo litt mer åpent, men Sverige og Norge, det er masse av det her også. Og vi vil ha det, nettopp fordi vi ønsker den polariteten, fordi vi er hierarkiske vesener, rett og slett. Og det var sånn interessant, liksom, ah ja, men det makes sense, liksom, hvorfor på en måte vi trekkes til disse retningene, da. At vi egentlig vil inn ordner oss etter i hierarki. Vi vil ha en slave og en master noen ganger etter hvem posisjonen du er på i den stigen der, eller kurva der. Ja, det var jo altså en kompis av meg, han driver med sånn men's work, European men's gathering og sånn, og han fortalte det at liksom sånn, når du har en gruppe med bare menn, så er det veldig interessant dynamikk, for da liksom, de må få lov til å liksom bruse med fjæra litt og sånn, og så ser du at de plutselig finner de alfaen, og så gruppa liksom retter seg etter det da, veldig fort, det går veldig fort, du ser liksom det da, men så sa han det at det skal bare en dame til,
så fucker du med hele balansen der. Ja, det det er også veldig interessant. Så der var det sånn der, hva var det han fortalte, at de hadde hatt en sånn workshop liksom, så hadde det stått en dame på kjøkkenet. Så hun var jo ikke synlig engang, men hadde liksom kommet forbi da. Og han hadde måttet gå over og si, unnskyld, dette her ikke, det ikke, ikke ta dette personlig, men nå må du dra hjem, for det ødelegger hele dynamikken her, så nå må du la oss være i fred, liksom. Så da fucker det helt da. Men når liksom menn kommer alene og sånn, så innordner de seg veldig fort når de finner liksom alfaen og klarer å... Så det veldig naturlig, de kommer veldig naturlig, altså. Men jeg tenker på i en vanlig arbeidsdag for deg da, for sånn som vanlige folk da, de står jo opp 6 på morgenen, og så lager de seg kaffe og litt havregryn, og så drar man på jobben i penskjorta og sånt. Hvordan en vanlig sånn arbeidsdag eller arbeidskveld ser ut for ditt vedkommende? Nei, for det første så har jeg, det årevis siden jeg har hatt alarm på. Det våkner og jeg våkner, ja. Men altså, det liksom sånn, nei, jeg tar det litt lugnt på morgenen, men jeg kan jo selvfølgelig også ha tidlige sesjoner, da. Da det jo avtalt. Ja. Men nei, står opp, drar til lokalet, dresser meg opp, og så er vi i gang. Ja. Det ikke, jeg må jo si, jeg har jo jobbet som 100% stilling 9-4, så jeg vet jo liksom dette systemet også. Det var jo ikke noe for meg, da. Men nå vil jeg jo kanskje samle, at jeg jobber kanskje tilsvarende enn 20-30% stilling. Ja. Så du kan tenke deg at jeg jobber ikke så mye. Jeg har kanskje, altså nå jeg inne i aktiv periode, da ligger vi kanskje på en 5-6 sesjoner i uka, snitt en om dagen da, la oss si sånn. Og så kan jeg på en måte, så tar jeg ferie 2 uker, eller 3 uker. Ja, uten, men er det sånn, hvis du sammenligner da, du sier at du la oss si, jobber 30% av en vanlig jobb da, er det sånn at du har 100% utbetalt i forhold til en vanlig jobb, eller er det mer lukrativt? Ja, det enda mer lukrativt, ikke sant, sånn her da, så, i forhold til regnskapsjobben min da, som jeg jobber 100%, så nå jobber jeg da en 30% stilling, men tjener dobbelt så mye. Ja, ikke sant? Ja, så det ganske stor skillnad der. Altså. Ja, altså 6 sales, det er ikke bare en myte. Nei, det er sant. Det. Det er jo verdens eldste yrke også, så det kommer jo alltid til å bestå det her. Ja. Men da, når du kommer på det stedet, så har du da selvfølgelig hatt en eller annen kommunikasjon med en kunde, og blitt sånn halvveis enige om et oppdrag. Ja, vi er enige. Det er ikke halvveis. Nei, vi er enige. Ja, og da har du en slags samtale på forhånd, og så bare setter man i gang, liksom. Ja, så det jeg pleier å gjøre er liksom sånn, hva var det? Det blir liksom hva er det i dag, så går jeg inn på mailen og leser igjennom da. Og så ser jeg aktiviteten, liksom, er det 2 timer, 1 time, og det er sånn mental greie. Jeg kan gå inn i lange sesjoner, men da må jeg være mentalt liksom forberedt. Jeg vet at jeg kan gjøre en 6-7 timers, 8 timers lang session, men da må jeg bare klare i hodet. Da setter du et annet tempo enn hvis du skal ha en 1 time, da. Det går veldig fort, og da må på en måte bom, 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 det skjer mye. Da må du veldig hardt til verks, mens hvis du har 7 timer, da, så kjører du kanskje klimaksen i time 5, og så roer du ned. Ja. Men jeg hører sånn som, vi har jo hatt med en person som heter Daddy på podcasten litt, jeg skal bare fort og gærlig forklare hvorfor han ikke er her. Altså det her har vært så mange spørsmål, og jeg selvfølgelig burde hatt han her når jeg skal forklare det, men jeg skal ta det veldig fort og gærlig uten å si noe spesielt mer om hva vi mener og sånt nå. Men det som har skjedd er at han, jeg skal bare ta katta rett ut av sekken, det er best for han, det er best for oss og alle sammen. Men han traff en kjæreste på 17 år, og det selvfølgelig, hvis hun har lyst til det og alt det, det er helt greit for meg, men sånn som for mannegruppa sine verdier og hva vi har jobbet med nabovarsel og alt det der, så passer det ganske dårlig for oss å ha en voksen mann på nesten 50 år som er inne i sexmiljøet og som da introduserer kanskje en 17 år gammel jente til gruppeseks. Jeg synes det er for tidlig. Jeg har unge på 17 år og alt sammen, og jeg er litt redd for at det skal få konsekvenser for alle våre lyttere da, som veldig mange har barn og kanskje døttere rundt 17-årsalderen. Hvis jeg personlig hadde hatt en datter på 17 som hadde blitt sammen med en mann på 46, det hadde blitt grisehjuling på han. Så enkelt er det, jeg må være så ærlig å innrømme det. Og det er sånn tenker mange av lytterne våre så, og vi vil ikke bli forbindet med det når vi har kjempet alle disse sakene. Ja. Derfor er ikke Jan Kåre her i dag, han burde vært her. Han er en fantastisk ambassadør for BDSM, og sinnssykt god til å prate for seg. Han har gjort en dødsbra jobb på podcasten, men sånn som ting er nå, så må vi bare liksom... Vi kan ikke ha han med akkurat nå. Jeg håper dem beviser oss feil, og at de er sammen når hun er 25 år, og de kan le i trynet på oss. Men akkurat nå så er hun veldig ung, og han veldig voksen, og det er ikke vi superfan av. Derfor er han ikke her i dag, jeg må bare si det. Ja. Men... Han burde jo helt klart vært der i dag, for han har jo forklart masse om det med aftercare. Ja. Og det er liksom et interessant tema, sånn som når du da sier
pegger en kar jævla hardt, og kanskje banker han og slår han og tråkker på nøttene hans og alt mulig. Og jeg skjønner at hvis jeg hadde gjort dette mot en kvinne, så hadde hun sikkert følt seg supersårbar etterpå, selv om hun kanskje hadde lyst på det og tente på det. Er det sånn med menn, nå trenger vi aftercare på den måten at vi må liksom ligge og bli spunet sånn etter at du har blitt banket opp? Eller er ikke vi, er ikke vi der? Jo, er du gæren. Igjen, det tror jeg er ikke relatert til kjønn i det hele tatt. Men det var jo for eksempel, jeg hadde jo en hadde VG på plass i dungeon min for et par år tilbake. Og da tenkte jeg sånn, fader, og de ba meg ta med en klient da. Og da tok jeg selvfølgelig og valgte en ekstremist. Jeg tenkte, ja, men vi skal jo få litt juice da, så får vi det de ber om liksom. Så da ble det en ganske ekstrem sesjon, og jeg hadde jo liksom kalkulert det, hvis jeg skulle jobbe med han en halvtime, men da var det full on fra starten da. Og da var jo VG med ned, ikke sant? De satt jo der. Og han henger da fast i korset, og jeg begynner med å piske han da, og slå han. Og det er ganske ekstremt. Jeg kjenner han jo, så jeg vet jo også grensene hans da. Du ser etter hvert, ikke sant, at han har det vondt, han begynner liksom å ynke seg, og du ser nesten han kollapse på korset der, og jeg bare, stopp, stopp, ikke fall, ikke sant, helt sånn der da. Og da til slutt, men så ser jeg liksom, ok, nå er det greit, ikke sant? Det her er veldig sånn fint følende også, du må jo på en måte ha evnen til å kjenne inn hvor er folk da. Men så etter hvert så liksom ser jeg at nå er han he's there. Så jeg tar han da ned fra korset og legger han på madrassen, og hun VG-journalisten da, hun bare, går det bra med deg? Og da husker jeg måtte liksom snu meg rundt og bare, hei, nå må du være stille, vent, ikke snakk med han nå. For da er han helt sånn i en sånn annen verden, han. Og da legger han ned på madrassen, og du kan nesten se ut som han har sånn, epilepsianfall vil jeg nesten sammenligne med, han ligger og bare, og så da, det handler ikke om at jeg skal gjøre så mye, men bare det at jeg er der og setter meg ned ved siden av han og bare venter til det får roa seg. Men det er jo bliss, ikke sant? Og så når han på en måte kommer tilbake, det tar kanskje en 10-15 minutter da, så er han liksom tilbake til seg selv, da slapper jeg til deg bare, nå kan du prate med han. Og da første hun liksom, går det bra med deg? Og han liksom ser jo opp med verdens største glis, da bare, nå har jeg det så bra. Og det er veldig ufattelig liksom, at man kan tenke seg det når du står der og blir liksom pina. Men da er det en sånn rush da, kaller det. Men det er absolutt viktig med den aftercare, at man har sittet med de og stryker de litt, og bare liksom bli anerkjent i det staten der. Tenk å gjøre så mye. Noen ganger så kreves det jo holdning og sånne ting. Og andre ganger så, det kommer an på intensiteten, tror jeg også. Det kommer an på hva man gjør i den sesjonen. Det er jo ikke alltid at jeg må inn og nourish så mye. Men det er absolutt viktig altså. Og det kan jo komme opp ting i ettertid, som liksom sånn, tanker, emosjoner, liksom, du vet ikke helt, og da er det viktig at jeg liksom også kommuniserer ut at, hei, skjer det noe, hvis det kommer opp noe, ring meg liksom, eller send en mail, så det er en del av pakka, for at jeg er klar over at jeg kan være med på å røske opp ting som kanskje man ikke har sett på før, eller konfrontert for da, så kommer det til overflaten, og da er det greit at man har noen der som man kan snakke med da. Selvfølgelig, Så jeg er der, fordi jeg vet at det er viktig. Jeg kan se for meg, sånn som hvis jeg hadde vært, sånn som det, nå bruker jeg Daddy litt som noen eksempler, for han har fortalt meg det jeg vet om BDSM. Jeg visste veldig lite fra før, for at jeg er egentlig ikke så veldig inn i BDSM. Jeg er nok litt sånn som mannfolk flest, at når man var 18 år og fikk seg dame, og kanskje prøvde noe håndjern og sånn, så var det spennende, men da var det nesten rosa håndjern, for det var det du fikk kjøpt, liksom. Og så kanskje noe bind for øya, og da var det liksom, så jeg skjønner tankegangen hvorfor man på en måte er der og sånt nå. Men jeg tenker på sånn, menn og kvinner da, vi er jo litt forskjellig skrudd sammen i forhold til sex. Jeg antar menn er mer hardcore gjennomsnittlig. Selvfølgelig finnes det kvinner der ute som får menn til å virke som noen små stakkars dokker i forhold, liksom, men er det sånn at du tenker at det er en forskjellig grense for hva vi tåler før vi bryter helt sammen? For alle har vel et breaking point, antar jeg, når det blir dominert skikkelig. Hvor forskjellig er den grensa for menn og kvinner i forhold til når vi brekker, hvis du blir ordentlig kjørt og i liksom en domina-session? Det er vanskelig å svare på, for at nå jobber jeg nesten utelukkende med menn. Så jeg får bare det menns imprintet da. Men det er stor variasjon der også, for så vidt. Har du prøvd å bli dominert før av en mann i ditt private sexliv? Wow! Hva skal jeg svare da? Ja, litt. Ikke igjen, jeg er ikke så interessert i smerte og sånn. Men det mer tau kan være spennende, så det har skjedd i privat settinger. Det er jo dominans det for så vidt. Man må jo gi fra seg kontrollen. Ja, men det er ikke så heftig da at du på en måte brekker av det. Det er mer bindinga for nytelsens skyld enn at du skal på en måte tenne på å bli dominert da, på en måte. Ja, nei, jeg liker jo aktive menn, for å si sånn. Men ikke nødvendigvis, vi må ikke inn i den BDSM-verden, og at det skal være liksom, smerteinvolvert og sånne ting, det er ikke det som er tenningen hos meg. Altså. Nei. Det er det ikke. Nei, for jeg hører jo masse eksempler, jeg har sett eksempler og snakket med folk i det miljøet gjennom podcasten og sånt, og så på en måte, det er jo veldig forskjellige grenser for hva BDSM, det er et vitt begrep,
Og hos de mest hardcore utøverne så er det jo sånn at det er jo nesten vold. Altså du får jo grisehjuling liksom, og så er det aftercare da. Men hvor langt er det du tar det på de sessionsa dine? Hvor langt har du tatt det, og hva er gjennomsnittet liksom? Nei, altså, nå må jeg bare si det, bare for å konfesse igjen da. Jeg tror på dette med confession. Men jeg hadde en ulykke på fredag. Så det er liksom sånn, det gikk jo litt langt. Og da er det sånn i ettertid at da får man jo liksom, det er nesten hell i uhellet, fordi at man snapper litt ut av det og begynner å tenke seg om et par ganger til. Ja. Så det som kom til meg var, åja, shit, sikkerhetsrutiner, ja. Det er viktig å liksom gå gjennom det, og liksom, fordi at denne personen har vært med meg lenge og sånn, og er godt kjent med rutiner og sånn. Jo, men en gang iblant, bare påminn liksom dette nummersystemet og kode og sånn. For da var det en sånn, da var det da en sekvens hvor jeg hadde bindt han opp i to sånne påler, så han hang liksom sånn på håndleddene. Ja. Og så begynner jeg da med å ta en sånn anal butt plug som kan blåses opp. Jeg vet ikke hva det heter. Hva heter det for noe egentlig? Blow plug? Nei, jeg bare fant på meg. Jeg skal bare se om Aron ble sjokka. En anal plug da, som kan blåse opp. Liksom. Penispumpe, anuspumpe kanskje? Ja, det heter nok det. Hvis du søker på blow up anal plug på eBay, så finner du det helt sikkert. Ja. Og da begynte jeg da å pumpe opp der liksom, og så at han begynte å... ikke sant? Den blir jo så svær som en knyttneve, ikke sant? Ja. Så du kjenner den etter hvert. Og så liksom fikk jeg ikke noe, men han sa jo ingenting, da. Så spørte jeg på et tidspunkt hvor ligger du nå i intensitet? Ja. Så sier han 10, og det er jo langt over, det er jo liksom, det er jo kodeordet. Uff, det. Ja. Og der, vi tok en samtale på, der skulle jeg tatt signalet, der skulle jeg tatt den ned, og så skulle vi snakke om det. Nå må vi, og så begynne på nytt. Men det gjorde jeg ikke. Så på en måte jeg bare ga en liten sånn fyfy og sa at nå må du kommunisere med meg. Så vi fortsatte. Så går jeg inn til han da, og han liksom sånn, og så plutselig så bare faller han ned på liksom brystet mitt, så tenker jeg, åja, nå får jeg surrender. Mm. Det er det jeg tenker umiddelbart da. Ja. Så kjenner jeg at beina hans blir veldig tunge. Så jeg sier, nå må du stå opp. Og så får jeg ikke noe svar. Og så tar jeg et skritt tilbake da. Og da er det som å se liksom Jesus korsfestelse. Han henger sånn med knærne ned som en sånn der korsfestet av Jesus. Så jeg får jo litt sånn pakkeren, og så sier jeg navnet hans igjen. Får ikke noe svar. Ok, han er ute. Greit. Nå må jeg agere. Ja. Så da gikk jeg bort til den påla og skulle få ned. Men så skjønner jeg jo fort at, nei, dette går jo ikke. Jeg får jo ikke den knuta opp nå, for han har jo hele kroppsvekta. Han henger jo på knuta, så du får ikke løsne den. Nei, får ikke det. Så da, takk Gud for at jeg hadde sikkerhetssaksa mi bare 2 meter unna da. Så jeg går jo bare veldig målrettet, henter saksa, klipper den, han faller ned sånn, ikke sant? Som en sånn der slappe bag. Og henger da i den ene armen, og får ned den kutta også. Og så til slutt så havner han på gulvet da. Og da snakker til han. Så det første jeg tenker på da er, puster han? Ja, det gjør han. Okay, men da ringer vi ikke sykebilen. Mm. Og dette, så vi kom gjennom det, men det var skikkelig ekkelt, altså. Og han fikk jo faktisk han må på legevakta, for han fikk en sånn... Han fikk en skulderskade. Men han svimte av å få en ballong i rumpa. Ja, det var flere faktorer. For eksempel det faktum at han var dehydrert, han hadde ikke sovet den natta omtrent, og han hadde ikke spist, og han vurderte å spise på vei opp, så han var sånn, skal jeg ta den matbiten? Ja. Nei, jeg driter i det. Ja. Så det er en kombinasjon av mye, og det er kommunikasjon mellom meg og han, for eksempel. Altså, det er jo en av faktorene, at det gikk som det gikk. Det var at kommunikasjonen oss imellom var ikke helt. Så at det vi ble enige om, vi skal møtes på i neste uke og ta en catch-up, men nå må vi ta det litt ned. Ja. Det som jeg synes er litt ikke gøy da, for det blir feil å si det, for det er jo tragisk når sånne ting skjer, men jeg får virkelig liksom sett meg selv i en krisesituasjon, hvordan håndterer jeg det? Og det er sånn, fra jeg skjønte at han var ute, til han lå på gulvet, så gikk det ikke mer enn 30 sekunder altså. Så jeg handler jo fort. Så man kan svime og få en stor rumpa, man rør. Ja, det var, jeg tror den var med å trygge, altså. Ja, jeg tror det. Altså. Det er litt sjukt, da. Men når det gjelder kvele ut, eller altså kvele folk, hvis du lurer på hvordan det er, så kan du egentlig bare spørre Kai. Han kan sikkert lære å kvele ut noen. Men, kunne du fått meg ut? Jeg skal ikke gjøre det nå, men... Jeg kan gjøre det på etterpå. Jo, for jeg har en sånn litt sånn fantasi om det, men så har jeg ikke tørt helt, men jeg har lyst til at noen skal bare få meg ut. Yes, hvem var det som ble det? Han der, det er flere sånne som han folder og sånn har jo gått ned. Jeg var på sporten, og så skulle jeg kvele ut han ene programlederen. Og så, på sporten? Ja. Okay. Sport direkt. Okay. Så, det går fort, relativt ganske fort. Det gjør det. Men hva hvis du ikke våkner igjen da? Du kan ikke dø av det. Du kan dø hvis jeg hadde holdt det kveletaket i halvt minutt, liksom, da er det jo dem. Å herregud. Jeg kjenner det på adrenalin. Jeg har skikkelig adrenalin. Etter fem sekunder, liksom, så svimer han, liksom. Jeg skal vise dere en dude jeg drar bevisstløs. Jeg har gått inn på YouTube her nå.
Har du hentet en match nå? Jeg har hentet en match. Her er en kar som ikke kan grapple. Altså, når vi går kamper, da, så gjør vi jo noe som heter grappling, som er bakkedelen av MMA. Skal vi se. Her skal jeg ta den fra starten. Den varer bare i 20 sekunder. Så det er, hvis dette hadde vært sex, så hadde det vært like fort gjort som det er sånn, cirka når jeg har sex. Altså, men, du fikk den ut fort da, eller? Ja. Her skal jeg ta den. Jeg skal få det til å være med meg. Det er 3-4 sekunder. Så det blir det. Jeg har vært borte i 100 år. Jeg får den der, at det kanskje er det som kicker. Og det er liksom jeg har svimt av flere ganger. Jeg har blitt kvart ut og lover deg når du våkner opp. Ja, hvordan er det? Utvilt. Er du utvilt? Hva føler man? Men, altså, du har sovet i 100 år, liksom. Ja, det er det. Oh, men du har egentlig bare vært borte sånn, og så, shit, hva skjedde? Ja, ikke sant? Og de synssyke drømmene, liksom. Og så, ja, jeg har også drømte første gangen. Det her er den sykeste storyen ever. Det er nesten flaut å si det, men jeg hadde trent i kanskje 6 måneder. Dette her er mange år siden, kanskje 15-16 år siden. 15 år, et eller annet sånt nå. Og så gikk jeg med en jente som heter Annelene, som er shout-out til Annelene forresten. Hun trener på gymmet mitt nå fremdeles etter alle disse årene. Hun som gikk i ONE FC? Nei da, hun har ikke gått til MMA. Men hun har vel vunnet veldig store turneringer i brasiliansk jiu-jitsu, og er svartbelte under Henzo Gracie, som er en av de største egentlig MMA- og brasilianske jiu-jitsu-utøverne noensinne. Hun dro deg ut? Ja. Ja, skikkelig. Altså, jeg grapplet mot henne. Jeg veide kanskje 95-96 da, litt større enn jeg er nå. Jeg hadde bare trent vekter og var super alfa, liksom, for å si det sånn. Og jeg gikk hardt mot henne. Og så våkna jeg opp, at det sto kanskje 20 stykker rundt meg, og bare så på meg. Og så får jeg høre av en som heter Jan Tore, kjære til Jan Tore også, som startet det hele i Vestfold. Så sier han at du har sovet. Og så når noen sier til meg at jeg har sovet, og du er så ute av det som du er når du har vært bevisstløs, så tror jeg at jeg har sovet bokstavlig talt, at vi har hatt sånn overnatting på matta. Så jeg ser rundt meg, så ser jeg det er 20 stykker der, og alle er i god stemning. Så jeg tenker, fuck, jeg har sovet her da. Jeg så for meg overnatting, men så sa jeg til Jan Tore at jeg trodde jeg hadde... Har jeg ikke vært og handlet julegaver, sa jeg. Så på grunn av... Jeg lå jo og så på lyskasterne, for jeg var ordentlig ute kanskje i 1 minutt. Hun holdt lenge, liksom. Så de lyskasterne, det ble til liksom et juletre i hodet mitt, så jeg var og handlet julegaver, ja, da, mens hun drev og choka meg, liksom. Så det her er en relativt liten jente, hvis du skjønner hva jeg mener, som dro ut meg svære... Jeg var svær på den tiden der, og det sier jo litt om at teknikk der, det skal ikke mye til før du er ute, og jeg hørte alle fortalte at jeg lå snorka skikkelig ordentlig ute, liksom. Mm. Wow. Så det, jenter kan lett choke ut menn, og det er ikke vanskelig, for å si det sånn. Nei, jeg la meg ut på sånne brytesider også, en periode, for det var en som spurte meg om jeg kunne bryte, så sa jeg, ja, jeg har jo litt erfaring, men det er ikke, sånn, ikke noe pro. Ja. Men så gjorde vi det da, og han bare, ja, men dette går bra, dette kan du begynne å ta betalt for. Jeg bare, ja, kan jeg det, ikke sant? Business i det. Så jeg la meg ut på sånne brytesider, ja da, med litt fine bilder og... Nå er ikke jeg noe, ikke sant? Jeg er jo ikke den mest macho-muskuløse dama da, men likevel da. Ja. Litt sånn halvsexy muskuløse bilder. Ja. Og så, men fikk masse respons på det da. Så jeg begynte jo å bryte med folk, og liksom ta disse huksen og... Det er jo ikke, egentlig er jeg litt mer sånn, det er jo boksing og kickboxing for min del da. Mm. Så det jeg kan like er jo nesten bruke de som punching bag. Ja, hvis de henger fast opp i taket, og jeg kan bare gå med kicks og sånn. Det er bedre, men jeg er ikke noe god på den submission, altså submission, brytinga. Men da jeg la meg ut som mixed wrestling, så var det jeg tilbød i starten da. Ja. Og da var det en dårlig opplevelse. For da var det en som kom inn der, og da skal vi liksom gå mot hverandre. Ja. Jeg er jo ikke noe utøver da. Så da la jo han meg i bakken, og det ble blodig rett og slett. Vi blødde begge to. Så nei, det her er jo ikke noe morsomt. Så jeg tok meg av der liksom, så jeg bryter ikke så mye nå. Nei. Jeg tror for å på en måte være en kvinne som på en måte har det som et yrke da, eie menn på
brytematta, da skal du ha bryta ganske mye, og være helst kanskje ganske fysisk stor også, tror du ikke det, Aron? For å på en måte kunne, sånn som Anne-Lene hos oss, hun kunne jobba som det, for å si det sånn. Altså, selv om hun ikke er en stor dame, så hadde hun kastet menn rundt. Oh, wow. Men hun har gjort dette siden hun var barn med judo, og så bare fortsatt utover livet sitt. Og når du går mot henne, så tenker du sånn, ja, nå skal jeg gå litt rolig for deg, en jente. Og så tar du tak i det, og så tenker du, ja, shit, ja, men jeg går 100%, eller så blir jeg choket til helvete ut, for hun er dritsterk, hvis du skjønner hva jeg mener. Ikke bare at du er fysisk sterk, men teknikk og alt er on point. Da. Men det er derfor jeg liker BDSM-settingen litt, for da kan jeg jo for eksempel, hvis det er en som vil bli bryte med, da, så sier jeg at ja, greit, men jeg bryter bare med submissive menn. Jeg har overtaket fra starten. Så det vil si at jeg kan jo da legge de i en posisjon som bondage, hvor jeg har bundet de fast eller noe sånt, og så begynne å liksom plassere huet deres liksom mellom beina, eller liksom gjøre noe sånn, ja, chokes. Ja. Så da har jeg overtaket. Ja, men det går ikke hvis jeg skal liksom, hvis vi på lik linje skal liksom, ja, det er jo, fighte. Det er, ja, hallo. Det er jo super risikabel dag på jobb, da. Ja, det er, for å si det sånn. Det kan du si. Nei, så det er bare kuttet ut. Ja. Nei, det er jo, men jeg tenker på sånn, er det noen ting du har gjort på jobb som du nesten skammer deg over? Sånn som vanlige folk da, når man har på en måte sex da, og så har man kanskje latt det skli litt langt ut i forhold til hva som er komfortzonen og sånt nå. Og så med en gang man er ferdig, spesielt menn da, så er det sånn, æsj, hva er det jeg har gjort for noe nå? Og så tenker du sånn, shit, nå har jeg dratt over en grense som jeg skam, hvor du føler litt skam da. Har du gjort det noen gang på jobb, hvor du på en måte har dratt ting så langt at du har skammet deg? Hvor jeg føler skam? Ja, over at du på en måte har go down that road, at det er en eller annen ting som, hvis du skjønner hva mener da? Nei, jeg tror ikke, det vet jeg ikke. Nei. Nå bare intuitivt vil jeg si nei, at jeg ikke har skammet meg nå. Nei. Men det som er, det er at jeg har jo sett og gjort mye rart, så man liksom får sånn, litt mer sånn disgust-greier over da. Ja. At man liksom brekker seg, og det er ting jeg har sett og gjort som er liksom, det er kvalmt rett og slett da. Ja, sånn var det. Nei, for eksempel, jeg synes dette er veldig kvalmt da, men liksom sånn, nei. Så skatt og sånn? Ja, nei, ja, det er jo, men liksom sperm for eksempel da, og så skal liksom mate de med sin egen sperm, og, eller få de til å drikke den pre-commen inn i kondomen sin og sånn. Ja, sånne ting synes jeg sliter med litt sånn, men det er jo bare liksom, individuelt, jeg sliter litt med sånn væsker og sånn. Ja, du har ikke drit i en kar i trønnen din? Nei. Ikke enda. Ikke enda, sier. Nå er du på mannegruppa-podcasten, pluss det kommer oppdraget. Men vet du, det skjer, ja. Men vet du at det er forespørsel på det? Det er ikke så undermatt at jeg får det. Ja. Nei, for skatting. Bare si fra, jeg har en dårlig magen, så kommer jeg. Jeg skal bryte den midt i trunnet. Er det mulig? Men det er ikke du som skal være... Du skal jo bli nominert. Nå må du ikke ta switche rollen her, Aron. Nei, men det er jo sånn at jeg kom jo rett fra session. Jeg hadde en ganske lang en i går, da. Og da blir liksom partyfaktor, da. Jeg er på fest med mister, da er det god stemning. Ja. Så var vi fire stykker, da, på et tidspunkt. Hva er det jeg skal si nå? Jo, men poenget er jo at det er jeg som er i kontroll for det om da. Det er jeg som styrer showet likevel da. Så det er veldig sånn, så da kan jeg få på en måte han ene som jeg hadde fått inn for anledningen da, for han petten, som jeg kaller han, pet. Han vil jo da bli sugd, eller liksom sånn, bli bare brukt, ikke sant, som et seksleketøy. Det er hans største fetisj da. Ja. Og da er det jo sånn greit å kunne få inn folk da. Så jeg fikk inn en kar i går da, blant annet, som da brukte han litt og sånn da. Men da er det jo fortsatt jeg som på en måte instruerer, liksom sånn, nå skal du gjøre det. Og det er en annen ting, som forced by, det er masse også veldig populært at jeg får den forespørselen, her gjør du forced by. Og det skjønner jeg litt hvorfor folk liksom blir tiltrukket til, fordi der har du det med en gang, ja, men det var ikke jeg som, jeg ville ikke suge kukken, men det var en som presset meg til å gjøre det. Ja. Da tar du vekk litt av det der, liksom den der at, nei, men jeg gjorde ikke det frivillig, det var noen som presset meg til det. Ja. Så det kan hjelpe litt da. Ja, for det er gjør... mange menn som har lyst til å suge kukk. Ja, og så tør de ikke på grunn av det vi snakket om. Men hvis dominan sier at jeg må, da er det ikke min skyld. Ja, ikke sant? Så da er det litt lettere. Men igjen, jeg vil bare poengtere, jeg jobber kun med streite menn, altså. Ja. Det er jo ikke homofile som kommer til. Du har fått mange streite menn til å suge kukk. Ja, det også, ja. Ja, gud, ja. Og enten så er det min, altså min strap-on, eller så er det en ekte en. Ja. Og det kan være trans, det kan være mann, whatever. Ja, la oss si at du får to menn da, til å begynne å bange på hverandre og sånt. Nå, ja, sånn som i går. Ja, ok. Vanlig dag på kontoret. Ja, det er to streite menn som står og banger hverandre. Ja, de er streite. Men det vil si at han ene er kanskje litt bi da. Litt bi. Men er de flere? Familiefar, helt normal figur. Ja, helt normal. Businessmann, ikke sant? Det er jo interessant også. De er jo
han er jo sånn topp CEO. Han er jo stinn av gryn, og skjønner du hva jeg mener? Ja. Men han har jo så mange over seg, så det, og det snakker vi mye om også. Det er bare her han kommer, hvor på en måte han ikke er i kontroll. For en gang skyld så er det jeg som bestemmer over deg, og det i seg selv er veldig tilfredsstillende. For at når han er på jobb, så må han være i kontroll hele tiden. Han er liksom kontrollfrik også, ikke sant? Og, og har masse ansatte under deg, og tjener store penger og sånn. Men det er bare det å slippe tak, og at nå er det jeg som styrer, da. Ja. Det er veldig tilfredsstillende. Men jeg tenker på sånn, når det er en dude da, som har sånne, som kommer inn med skjorta si, og hårvoksen, og jobben og alt sammen, og så blir han tvingt til å kanskje bange en annen dude i fiseren hardt, og komme inn i han, og alt, hele den pakka jeg ser for meg. Men da er han ikke liksom flau, er han litt flau etterpå da, når foran, for du vet, når man kommer noen ganger da, så blir du plutselig deg selv igjen, da er du plutselig den du er, altså den du er på kontoret da, kommer veldig fort tilbake igjen etter at man er ferdig, selv om du skjønner hva jeg mener, spesielt da, hvis man gjør noe som er utenfor det man pleier å gjøre til vanlig. Hender det at de liksom er flaue og plutselig så bare... Nei, jeg har ikke inntrykk av det, altså. Det er mye flauet liksom, det er liksom greit. Det er liksom greit. Gjort er gjort, og det var digg, liksom. Ja, jeg har ikke mye følelsen av at folk går ut og kjenner på skam, liksom. Det kan jo være at de gjør det når de kommer hjem, eller når de liksom tenker tilbake, at de kan føle seg liksom skamfulle for at de har gjort det, eller noe sånt. Men ikke når vi er sammen, hvertfall. Da tror jeg på en måte det er så trygt og innenfor, og ja. Men dine grenser, jeg tenker på sånn, du snakket om i sted at du kanskje fikk den ene, at du har leid inn folk til å gjøre ting med den andre og sånt. Ja, det gjør jeg. Men dine personlige grenser da, er sånn at du kan penetrere dem og pegge dem og gjøre ting med dem, og også kanskje ta på deg selv, men på deg da så skal du ikke suge eller bli penetrert eller gjøre noen sånne ting. Der går på en måte grensa på det er jo grensa mi, og så tenker jeg at det matcher ikke helt med Brandon, den profilen jeg er. Hvis jeg er en dominant kvinne og skal ned på kne og suge kukk liksom, det henger ikke helt riktig på greip. Nei, så det er ikke interessert i, og så tenker jeg at for meg da, så må man sånn, når du lever så seksuelt og i den seksuelle bransjen og sånn, så blir det jo liksom, det er viktig at man også skiller litt kort da, for så tror jeg man fort kan bli litt skadet liksom. Hvis på en måte jeg bare ga alt av meg selv til en vild fremmed person, hva er det du har igjen da, liksom sånn på privaten da? Så det er viktig da, for at jeg skiller kort at liksom, det er noen ting jeg ikke gjør på jobb. Men så er det utrolig mye jeg gjør da. Så det er liksom, hvis jeg har et ganske bredt spekter. Hvis du for eksempel er single, så er du på jobb, og så er det en jævla digg fyr du driver på med og sånt. Du har ikke noen gang liksom tenkt at, faen, jeg gjør et unntak nå. Eller på en måte er du så profesjonell at du bare holder på... Du, jeg er ganske profesjonell, ja. Det vil jeg si. Men, jeg skal si at når du kommer inn sånne... Ja, ikke sant? Jeg har alt fra 18 til 80 år, ikke sant? Alt fra 18 til 80. Men når det kommer en liksom 25 år som har bra kropp og god energi, liksom, det hjelper jo litt på energi. Det hjelper jo litt, at jeg jobber med en gammel mann, liksom. Så det hjelper jo litt på det visuelle for min del. Men det har ikke noe på kvaliteten og sånt, men jeg skal innrømme at når det kommer inn en veldig handsome, all right fyr, så hjelper det på sesjonen. Men jeg har aldri liksom gått over noen grenser hvor jeg på en måte har begynt å date en klient, eller liksom sånn. Du er vært pro, med ut. Liksom. Skal du, men vil du ta meg ut på middag? Gjør det da, men da er det en profesjonell setting. Mm. Så det var jo en her forleden som spurte om han var en klient, første gang. Så bra opplevelse, så spør den liksom, jeg kunne tenkt å interessert å være med på en kaffe, og sier, hvorfor det? Hvorfor det? Hva er intensjonen? Jeg tror vi kanskje utveksler noe, jeg tror jeg kan tilby deg noe sånn. Hva er det du kan tilby meg da? Du må komme med. Liksom sånn, jeg er ikke ute etter å få liksom venner. Jeg har nok av venner. Hva er det? Liksom, hvis han kunne pitche en bra business i det, så kanskje jeg hadde kicka. Men så lenge han var liksom vag på det, jeg er ikke interessert i å være med da. Liksom, det er bare skille. Nei, jeg skjønner det. Vi kan gjerne gå ut og spise, men da er det profesjonell sett. Ja, det er sykt kult å høre at du har den tilnærmingen der til det. Ja. For det er vel sikkert, jeg regner med at når du begynner å klaske løs på menn med pisker og alt sammen, og dem tenner helt vilt på det, så er det vel sikkert mange som tigger på sine knær. Jeg gir deg 500 000 nå hvis jeg får en blowjob. Du skjønner hva jeg mener. Altså, jeg ser for meg at tilbudene kommer ganske fort da, når man er i den situasjonen. Hadde du puttet en kukke min for 500 000, ikke? Okay? Nei, det hadde jeg ikke gjort. Du hadde ikke puttet en kukk i munnen for 500 000 kroner? Nei. Nei. Hver krone jeg hadde brukt av den 500 000, så hadde jeg skammet meg. Men alt har en pris da. Hvor er prisen liksom? Prisen min er nok ikke penger. Altså hvis det hadde vært sånn at vi kutter hodet av sønnen din liksom, selvfølgelig hadde jeg gjort det. Jeg hadde dødd for mine barn og de jeg er glad i. Men når det gjelder penger da, så er jeg heldigvis, så dør ikke barna mine om ikke jeg får 500 000 for å putte en kukk i munnen. Kanskje de går glipp av en Miami-Florida-tur. Det gjør de helt sikkert, men
Men jeg føler liksom at pappa skal jo også på en måte være stolt av seg selv, og det er bedre å ha en ordentlig oppegående pappa enn en kaksaker som på en måte skammer seg over å være kaksaker. Nei, men altså, igjen da. Ingenting imot kaksakers der ute, bare skikken. Nei. Ja, ikke sant, jeg skjønner det. Nei, men så, hvis du byr deg imot, så er det jo, blir det jo feil da. Det er bare, jeg er litt sånn, jeg ser ikke et problem. Nei da, altså, folk er veldig forskjellige. Ja, det er veldig få ting, altså, men meg, jeg har alltid vært så dum på mitt liv at det er veldig lite ting jeg interesserer meg for som genererer penger. Jeg skulle gjerne ønske at de hobbyene jeg hadde ga meg spenn, liksom. Mm. Som jeg har aldri tjent på noen ting jeg synes er kult. Nei, jeg er litt sånn melkeku. Jeg liker penger, og det er mye penger inn og mye penger ut og sånn. Men jeg liker penger. Hvis det er en fetisj jeg har, da, så er det penger, liksom. Ja, jeg er dårlig til å tjene dem, og der tror jeg du kanskje er bedre enn meg. Ja, men har jeg revisor i bånd, da, så jeg har dette med økonomi, og det er jo ikke noe som er så tilfredsstillende som litt penger, altså. Ja, jeg tror jeg er den dårligste jeg kjenner til å tjene penger, for jeg er sånn som blir veldig god i alt jeg driver på med, på grunn av jeg er så nerd. Det er det jeg vil kalle det for. Alt jeg driver på med nerder jeg 2000% inn i, uansett hva det er. Okay. Men det er aldri en interesse som genererer penger. Så hvis jeg hadde blitt interessert i kryptovaluta, så hadde jeg sikkert vært millionær for lenge siden. Men mitt huet er skrudd sammen sånn at det er bare idiotiske, dumme ting jeg interesserer meg for. Sånn, og sammen med jobber, da, jeg har aldri søkt etter jobber som på en måte genererer masse penger. Nei. Så det er veldig rart. Der er på en måte du hakker bedre enn meg. Du har jo på en måte startet din egen bedrift en gang i tida, og levd av dine egne, hva skal jeg si, du har startet ting som kan gi deg mat på bordet, og andre mennesker rundt deg mat på bordet. Jeg har aldri liksom, jeg vet ikke hva som skjedde med meg. Der er jo du tydeligvis treffer spikeren på hodet som, ikke bare at du lever ut en fantasi, men du på en måte, du tjener penger, og du får mat på bordet, og på en måte tilfredsstiller masse menn som kanskje ikke hadde, du gjør en samfunnsnytte. Ja, men jeg gjør det, og det er liksom det jeg pleier å si, liksom sånn, hva er du for noe? Er du prostituert? Jeg står veldig støtt i det at liksom, jeg er sexarbeider. Ja. Jeg merker når jeg kommer inn i, liksom, begynner med politikken, at man er liksom forsiktig i begynnelsen, men når det kommer til liksom, liberalisten, da, som jeg hoppet på nå, så jeg liksom, møter folk der, og folk spør, hva er det du jobber med? Og da kjenner jeg at, nei, men nå kan jeg teste litt. Ja. For at det kommer an på hvem jeg møter. Hvis jeg møter veldig sånn konservative, liksom trauste folk, så spør de hva jobber du med? Nei, jeg er utdannet revisor, men nå jobber jeg med, ikke sant? Det er jo ikke løgn, det er jo sant. Og så jobber man med litt prosjekter og sånn. Men noen ganger så tenker jeg, fuck it, nå bare sier jeg det, og så ser vi reaksjonen. Og jeg har fått veldig, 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 veldig positiv tilbakemelding i brant liberalisten da. Ja. Hva er det du jobber som med? Nei, jeg er sexarbeider. Ja, wow, tell me more, fortell mer, liksom. Ja. Så det der har blitt veldig godt tatt imot da. Men jeg står veldig stødig i den tittelen. Samtidig så, det er en litt sånn, kvier meg litt, fordi akkurat når du bruker ordet prostitusjon, så kjenner jeg at jeg vil på en måte ikke nødvendigvis gå inn der og liksom Nei, for du ser du på det som prostitusjon? For nei, så som sexarbeider, det ordet i mediene da, det blir jo liksom, det og prostitusjon går jo liksom om hverandre og blir ofte blandet litt da. Ja, men det er akkurat som at det er noe med det ordet prostitusjon som har veldig sånn negative assosiasjoner da. Ja. Så at jeg står mye tydeligere i sexarbeider, selv om jeg tenker sånn, ja, men det blir diskriminering overfor, det er noen som liksom får sånn behov for at de skal inn og liksom beskytte meg da. Å ja, men du er jo ikke prostituert, du, for du driver med dette, og det er noe helt annet. Og sånn, så blir det sånn, nei, men noe helt annet er det vel ikke, hva er det? Liksom, det er bare på detaljnivå da. Og det synes jeg også er litt urettferdig overfor liksom, folk som faktisk jobber med prostitusjon da, som gjør dette her, liksom, som har lyst til det. Hvis man setter det litt på spissen da, kunne du, så som du er skrudd sammen i dag, kunne du jobbe med å vært vanlig prostituert? Nei, jeg tror ikke det. Det er bare fordi at jeg tror ikke emosjonelt at jeg ville takle det. Men det er bare liksom, kommer jo an på, det er jo bare subjektivt. Men det er ikke en strikk som på en måte kan tøyes. Du merker nå at selv om du har jobbet nå i 7 år innen bransjen, så er grensene dine helt like som de var når de startet på en måte. Nei, jeg har fått mye, mye strengere grenser med årene. Ja, du har fått strengere. Ja, gud bedre. Ja. Det er jo noen ganger som liksom har sittet i sesjon og sa liksom sånn, ja, men du gjorde jo det, og du gjorde jo det. Og så, ja, hæ? Gjorde jeg det? Jeg husker ikke, det hadde aldri skjedd i dag. Liksom. Mm. Så at, nei, jeg har egentlig blitt gått andre veien. Jeg er mer og mer streng med liksom, Ja. Det er vel det som kalles at du har blitt enda mer profesjonell med årene. Ja, jeg tror det. Har du, altså, det her er jo så sykt, for at du er jo et yrke hvor det er nesten ingen andre, så vidt jeg vet, men har du konkurrenter i det hele tatt i bransjen din? Nei, jeg har kolleger.
Ja, altså du, ja, ja, men hvor mange er det i Norge som er dominar, som jobber sånn som du gjør med et lokale, liksom? Ja, det er ikke mange. Kanskje en, ja, altså det er kollegaen min da, det er jo, hun jobber også fulltid med dette, men er jo internasjonal da, engelsktalende. Og det jeg også merker at der har jo jeg et konkurransefortrinn da, for at jeg er norsk, og folk liker jo å komme til å prate liksom morsmålet sitt. Det er ikke alle som er like komfortabel med engelsk, men hun gjør det og lever jo også av det da. Men det er hun og jeg også, tror jeg det er ei i Trondheim, blant annet. Ja, de store byene har vel liksom en, kanskje. Ja. Men ikke sant, det er en håndfull dominar i landet, så at det har store markedsandeler. Ja, men er det sånn at du har du noen edge i forhold til de andre, i forhold til alder og utseende, føler du, og sånne ting? For jeg har liksom sett litt dokumentarer og sånt, da, så får jeg opp noen sånne litt store, gamle, tyske damer med sånne der slagstøvler opp til knærne, gjerne 25 kilo overvektig. Det er jo på en måte ingen som på en måte ser for seg at det er en relativt ung, pen kvinne som på en måte jobber i den bransjen der. Ja. Hvordan er det konkurransen ser ut da? Skjønner du hva jeg mener? Ja, nei, jeg tror jeg har det fortrinnet der at jeg er ung, ja. For det er jo mye liksom, eldre damer. Ja, så jeg har rett der liksom. Ja, jeg tror det, men samtidig da, som jeg snakket med en svensk filosof, og han mente det at nei, men det dominaryrket, det blir bare mer og mer liksom, jo eldre du blir da, jo mer kan du også ta deg betalt og sånn, når du får sånne mama, når du kommer liksom, over 50 år og oppover. Det er ikke det at du faller i markedsverdi. Man nei. Skulle kanskje tro det, men dette. Men BDSM og kink og sånn handler jo ikke, det handler jo selvfølgelig om det visuelle, men det er ikke det som er både kjernen i det. Nei. For de mennene som kommer da. Nei. Så at du kan faktisk, i teorien så kan jeg sikkert leve av dette her til jeg er liksom 60 år hvis jeg vil. Ja, ja, det tror jeg. Hva er planen da? Er planen å på en måte melke kua enda? Eller, det er jo ikke melke en ku heller, for at det er jo en ting du faktisk trives med å jobbe med. Jeg trives med det. Samtidig så er jeg ikke noe attached til det. Jeg er ikke noe attached til det. Så du kunne droppe av det i dag uten at det var noe... Jeg er ferdig. Liksom sånn, nei, uff, det var slemt sagt. Ikke ferdig. Nei. Men jeg kjenner at det er liksom sånn... la oss si når man begynner et nytt yrke da. Så liksom, du kjenner spenning, du gruer deg litt, og liksom hva skal skje i dag, og liksom, den der mestringsfølelsen og sånne ting. Det var jo mye i starten at jeg liksom... Jeg mindfucket så jævlig før hver sesjon, og liksom hadde notater, liksom, ok, 15 minutter med det, 15 minutter med det, og var liksom kontrollfrykt da. Men i dag er det jo helt annerledes. Jeg er kjempeavslappet. Jeg liksom... Og da blir det mer sånn der... Det er jo liksom egoistisk å si det da, men liksom, what's in it for me? Jeg tjener penger på det, men igjen så kjenner jeg at jeg er kommet nå på et sånt plateau hvor det er liksom sånn, jeg vil ikke si stagnasjon, men det handler om liksom, hva er det for meg, hvor er veksten min da? For at nå står jeg så trygt i det, at nå kjenner jeg at nei, men nå må jeg vel liksom videre på noe sett da. Så har jeg ikke funnet helt hvordan det ser ut, men igjen, jeg kunne tenke meg å ta en litt større rolle da, være litt mer sånn organisator, fasilitator, investor, men igjen tilbake til dette med lovverket, da må man jo gjøre en endring der først da, før man kan gjøre noe sånt. Men det er jo litt sånn, hvis det hadde blitt noen lovendringer, så hadde jeg hoppet på, jeg. Og jeg vet at man kunne fått med seg investorer og fått en sånn, jeg tror Norge og Oslo hadde hatt godt av det liksom, og fått liksom, ja, det er litt mer åpent da, liksom, det er jo det vi liksom kjemper for også, at vi det må være mulig og lov å snakke om disse tingene høyt og liksom ta bort en del av de tabuene og skammen rundt seksualitet. Ja, for vi har jo veldig mye skam, og det er jo det som gjør at sånn som både meg og Aron, vi har jo prøvd å, vi åpner jo så godt vi kan i podder og sånt nå, men man, jeg synes du er kjempeflinke. Ja, men jo mer vi åpner, jo mer sære forstår vi at vi begge to er, og så hvis du skjønner hva jeg mener, vi er nok kanskje under gjennomsnittet i forhold til seksuelle preferanser, så ligger vi nok kanskje under gjennomsnittet på hva vi foretrekker av crazy shit, liksom, begge to, og vi gjør jo litt narr av hverandre på grunn av det også, hvis du skjønner hva jeg mener, men jeg tenker på i forhold til dine seksuelle preferanser og sånt nå også, er det sånn at du, når du er på jobb, får du noe ut av det rent seksuelt selv, eller er du bare, eller er du bare på jobb, skjønner du? Nei, men det var jo det som jeg sa i sted. Jeg kjenner jo seksuell tenning, men den kommer fra en litt annen sted. Det er den maskuline seksuelle tenningen i meg som tennes, ikke den feminine. Men er det sånn at noen ganger så må du hjem fra jobb og onanere, liksom, for i dag ble det mye, liksom? Ja, vet du hva? Det der er, ikke sant? Nå kommer jeg jo fra tantran også, så det er jo et emne for seg, men liksom tantran og den bevisste seksualiteten, vi jobber jo på en måte da med den ejakuleringsorgasmen, for eksempel. Vi går jo bort fra den i tantran. Så jeg har jo vært veldig kondisjonert med det siden jeg begynte i tantran, at det er greit å masturbere og sånn, men du skal ikke få den peak-orgasmen. Altså, men ikke den ejakuleringen, ikke på klitt og ikke komme for menn da, på den måten der. Og det er jo liksom et konsept som jeg virkelig har integrert, og liksom prøver å liksom, jeg vil ikke, og det høres skikkelig teit ut, men jeg vil ikke ha sex med en mann som kommer da. Nei. Der er jeg skikkelig sær. Men jeg mener at hadde jeg hatt en fast partner, når vi skulle lagt barn eller whatever, selvfølgelig. Ja. Men jeg mener at hvert samleie må ikke ende med den piken hver gang. Og jeg tror ofte at også at det liksom,
du tapper deg for energi, du tapper deg. Du ser hva som skjer på hormon, liksom, hormonbalansen, fucker du opp helt. Man blir jo syk, trøtt. Vi snakker om 21 day challenge. Det handler om at man går en sånn orgasme hangover hver gang man får den utløsningen. Da. Mm. Og det tar faktisk 3 uker for å komme opp på vanlig nivå igjen. Så det er ganske interessant teori. Da. Mm. Den hadde jeg i fengsel. Voilà. 21 days. Nei, da var det ikke noe, da var det lite greier. Ja, da var det lite. Ja. Da var det lite. Ja. Merket at testosteronnivået, eller selve, du ble ikke like aggressiv da. Ja. Men det har jeg hørt med sånne, apropos, dere er jo fightere, ja. Men jeg har hørt det der at man skal ikke, for eksempel skal man gå med en kamp da, ja. Så sier de, ikke ha 6 dagen før og sånn. Mm. Det er jo liksom sånn velkjent fenomen. Men det jeg tror da, hvis jeg skal være ærlig, så tror ikke jeg det handler om sexen. Jeg tror det handler om comingen. Helt riktig. Ja, for da får den dopamin, ikke sant? Så jo mer du klarer, for du vil beholde testosteronet, og du vil ikke på en måte spille ut det, for du vil jo ha det i kamp da, være klar og sånn. Ja. Men det er akkurat det som skjer da. Når du kommer, så blir du litt sånn der da. Så at vi i Tantran jobber med å bygge opp seksuell energi. Og den kan jo gå og gå, og bare liksom, man lærer å sirkulere den på en helt annen måte, at den får ikke noe liksom, endeløpen. Det er derfor folk går rundt i fengsel og er så jævlig forbannet helt, for det er ikke alle som finner seg til ro for å sette seg og ta seg en runk, for å si det sånn. Så det er mye spenning. Ja, jeg er helt enig. Jeg tror det du sier der stemmer veldig godt, altså i hvert fall i forhold til sånn å performe sportsmessig og sånn. Jeg er helt sikker på at å unngå en ejakulering en periode før vil være fordelaktig, men på sikt da, så er det liksom det at det er mange andre faktorer som spiller inn da. Så som, la oss si at du skal reise til England fra kjærester og alt sammen for å slåss da, så er det når man på en måte da har sex før man drar da, så gjør det at man på en måte er litt mer connecta som et par. Nå er ikke det noe med ejakulering å gjøre, men du skjønner hva jeg mener, at man, den sexen da, det er jo den mange unngår før kamp. Jeg tror at når du gjør det, så roer du nervene litt, at du vet at alt er bra hjemme med samboeren, så nå kan jeg bare tenke på kampen, og ikke tenke på det at shit, nå har vi vært langt fra hverandre en stund, nå er det lenge siden jeg har vært sex, nå har jeg hatt mye fokus på meg selv, nå har jeg hatt mye ego. Når man begynner å få sånne tanker, at man må tenke på partneren sin, og man tenker shit, jeg var dårlig siste 2 ukene før kamp, så har jeg vært skikkelig dårlig pappa, jeg har vært dårlig. Når du bare kan ha en skikkelig bra sexøkt med kjæresten sin, så føler du i hvert fall ikke at ok, da har jeg i hvert fall levert der før jeg drar, så kan jeg bare banke opp han her, så er jeg ferdig, liksom. Så jeg tenker at det har litt sånn psykologisk effekt, som kan være kanskje beroligende også, å ha den sexen i forkant av en kamp, da. Selv om jeg tror hormonelt at det er dårlig. Og det må jeg bare tillegge, liksom. Jeg var jo et tantrisk, han mannen som introduserte meg til tantra, da, på dette eventet. Det ble jo min partner de neste 3 årene. Mm. Og han var jo sånn kjempetantrisk, altså han var sånn, han hadde jo bare claimet det her, og liksom, nei, du får, den spermen får du ikke, liksom. Ja. Vi var sammen, hør på dette her, er ganske imponerende. Vi var sammen i 3 år, pulte cirka 2 timer om dagen i tre år. Ja. Nei, men det er det, når du ikke får den ejakuleringen, så kan du bare gå og gå og gå, du er alltid, du er alltid klar, og liksom, du er liksom der da. Ja. Og jeg husker en gang jeg spurte da, kan vi ikke bare leve det ut en gang da? For jeg begynte, etter hvert så kjente jeg sånn, nei, men det hadde vært litt kinky å bare sprute. Men tenk deg den loaden etter 2 år da. Ja, men vet du hva han sa? Han bare, spermen min får du aldri. Og jeg bare, og det var noe med det som var litt sånn greit. I respect it, you know. Så det var liksom, jeg kjente på det da. Og i de 3 årene, vet du hvor mange ganger han kom? Nei. Zero? Ingen. Ja, det er sjukt altså. Ja, og vi hadde mye sex altså. Så, men han er jo bare helt inne i det. Men absolutt, jeg har levd det og ser også verdien av å ikke få den på slutten. Ja. Samtidig så er det jo mange som kommer til meg nettopp for det, at de vil på en måte ha den utløsningen. Mm. Så du kan gjerne gå den veien. Mm. Men hvis du vil på en måte bli litt mer coachet og gå litt mer på dypet, så har jeg noen tips og triks. Han der til Martha Louise, han er jo litt... Han er vel litt sånn anti-camboy, er han ikke det? Ja, det kan godt være. Jeg tror det. Men damer... må også respektere det til menn, at som du sier, det er ikke alltid mannen klarer å komme heller, og da blir dama gjerne etterpå, og er det noe gærent med meg? Jeg vet det, ja. Skjønner? Den er klassisk. Så den må jentene bare, de må bare legge det fra deg. Jeg tror det er 2 typer menn. Jeg tror du har liksom minutemenn, og der tror jeg vi snakker 70-80% av Norges befolkning. Og så har du de andre som på en måte sliter med å komme igjen da. Hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg tror begge to er like frustrerende altså. Helt ærlig. Og så er det noen som klarer å holde seg da, for at... Men det er kjipt hvis du er en minuteman da. La oss si at du er det, og veldig mange er det. Og innimellom, personlig kan jeg innrømme at jeg til tider kan være det selv.
Da er det jo supervanskelig å ha et sånn tantrisk forhold, da, når du på en måte kjenner at shit, det her er, da må du ha masse teknikker og tankeganger. Nei, du må komme over bøygen. Ja. Så det er liksom bare, du, for at den der kommegreiene, den forsvinner etter hvert. Ja. Den der lysten til å komme, den forsvinner. Men tilbake til, for du stilte jo et spørsmål, om jeg begynner å masturbere når jeg har blitt i en posisjon. Ja, det kan skje noen ganger. Det har skjedd det. Og jeg analyserer meg selv noen ganger. Og da tror jeg liksom, hvorfor kjenner jeg på sånn kommeenergi nå? Ja. Liksom, er det mitt, eller? Ja. Og da har jeg noen ganger konkludert med at jeg tror ikke det nødvendigvis er mitt, selv om jeg sitter jo med det og har det i kroppen, så tror jeg det kommer fra han. Ja. Og den der er litt sånn der needy. For at liksom, det er ikke det som... Men da tror jeg, ikke sant, det er alt er energi, ja. Det er jo, høres veldig basic å si, men det er jo det. Så vi tar jo inn hverandres felt og energier. Så at av og til så kan jeg kjent på det at nå får jeg en litt sånn der greedy, jeg får lyst til liksom, å komme selv. Jeg tror menn har det akkurat som du er sulten, så må du ha mat, så er det akkurat som vi har en... vi må komme noen ganger, og du skjønner hva mener. Ja, absolutt, og jeg tror ikke det er sånn, jeg sier ikke da at det er bedre og ditt og datt, men jeg bare sier at menneskelig behov er å komme en gang iblant, skjønner du hva jeg mener? Mm. Og hvis du ikke gjør det, så kommer du søvnet til slutt. Men du har jo vist deg sånn det eksperimentet da, som velkjente eksperimentet hvor med rotter da, ikke sant? Ja. Hvor de ser da hvor mannen bare presterer, de setter en han og en hund da, i samme bur, og lar dem få lov til å stå i da. Så ser du at det tar ikke så veldig lang tid før den mannen liksom kjenner at nei, er litt lei, liksom vil ikke mer da. Nei. Men så setter du inn en ny hund, så ser du at han er good to go igjen, og setter inn en ny hund, så ser du at han kan gå igjen. Ja. Så han kan på en måte ubegrenset gå hvis han har nye partnere. Mens med den samme så avtar det. Ja. Og det er jo litt det der vi snakker om, at vi, hvis du kan dra den litt til mennesker da, dette med monogami og sånn, men igjen, det blir jo også en annen topic. Ja. Men jeg også kjøper jo litt den teorien, det med at vi på en måte er jo ikke monogame fra naturens side. Nei, jeg tror det også er litt forskjell der på menn, for noen selvfølgelig er liksom monogame sånn som samfunnet forventer, men så klarer de ikke å holde seg monogame på grunn av at vi er skapt som dyr, og vi er dyr inni oss veldig mange da. Og jo, men jeg tror det er mange lever i monogame forhold og gjør det livet ut og sånn, så det er ikke noe i veien med det, men bare sier fra naturens side, sånn hvis man egentlig bare skal go with it, så tror jeg nok vi er egentlig ganske... Det er jeg helt sikker på, men jeg tror det at samfunnets normer og regler og alt har formast og blir ganske monogame, heldigvis synes jeg egentlig, for jeg tror at det hadde vært jævla mye krig i verden og drap og alt hvis alle hadde bare ligget med alle, så sjalusi, altså du kommer ikke unna sjalusi, du kan late, jeg er ikke sjalu, og, nei jeg blir ikke sjalu jeg, når hun snakker med andre, alle blir sjalu, og selvfølgelig er det forskjell der også, men jeg tror alle blir det, og da blir folk knivstikke i øyet og sånn når den dama ligger. Men det var jo en del av den tantriske liksom retningen også da, du går inn i en relasjon, og den relasjonen med han tantriske mannen, vi var åpent fra dag 1, og han, det var han som sa det, at vi kan fortsette å pule, men jeg har 300 damer som også ligger med, så det får du bare godta. Ja. Og da måtte jeg møte meg selv i døra litt, ok, er det verdt det? Jeg vil jo bare ha en, og så begynner den der å gå. Men så endte jeg på det der om at fuck it, vi hopper på, så ser vi hva som skjer. Så det begynte jo åpent da, og da blir det jo, og vi, det, ikke sant, det der med spiritualitet sånn, vi vil begge, vi var veldig begge innstillt på å jobbe med liksom ego vårt da, og liksom dette med at du blir jo konfrontert med sjalusi. Jeg husker liksom sånn første gang jeg så da typen min ligge og pule en annen dame, selvfølgelig gjør det vondt, det er ikke noe gøy det. I hvert fall hvis han liker det. Selvfølgelig, de liker jo mer han liker det, jo verre er det, ikke sant? Er det ikke? Men samtidig da, så fikk jeg en veldig sånn fint imprint på det, for det var veldig fin liksom. Så jeg setter meg bare i den strategien her, jeg kan velge å løpe og gjemme meg liksom og bare kjenne på det, eller jeg kan sitte i det og brenne og se på det. Og så valgte jeg å sette meg ned og bare se på at de hadde seg da. Mm. Og når de var ferdige, så var det liksom sånn, de så jo så happy ut og fornøyd ut, og de ser opp, og så ser de meg, og så vinker de meg til seg. Jeg bare, ok, så jeg er ikke blitt helt rejectet. Nei, ok, jeg kan gå inn her. Og hun dama først sier bare, tusen takk og, for at jeg fikk liksom låne mannen din, og, og han er glad, ikke sant? Så det er bare sånn god stemning da. Og vi er jo kjempegode venner en dag i dag, så det var et fint imprint på dette, at det kan funke. Men igjen da, det er jo åpenhet og kommunikasjon igjen da, som er liksom viktig. Og man må på en måte ikke pushe det. For jeg tror det er lett når man skal gå inn og utforske dette med åpne forhold og poly, så tror jeg det fort kan skjære seg. Fordi at det skal ikke så mye til før det blir litt shady og liksom sånn. Så, men tror du sjalusien hadde vært mindre om du for eksempel, la oss si at det var en trekant i stedet for et slags partnerbytte? Mm. Det tror jeg kanskje gjør at i det mentale i oss mennesker da, så føles det ikke så ut som du blir bedratt, for da er du liksom med på handlingen. Ja, det er jo det de foreslår i tantran. Hvis du skal liksom vil teste å åpne, invitere en hjem.
Ja. Få en inn I deres space og ikke liksom gå ut og prøve alene. Tenk deg, her har jeg det syke, jeg har tenkt på tanken, ikke sant? For alle har jo tenkt på tanken da. Men så kommer jeg vet ikke hvorfor det her skjer, men så tenker jeg noen ganger sånn, tenk deg hvor kjipt det for det første så kommer det inn en kar som ser bedre ut enn deg, og det det første du ser at faen han bedre enn meg, han større, han bedre utrustet, og så la oss si at etter kanskje en halvtime da, så man liksom ferdig, og så ikke han ferdig, og så fortsetter han å bange damen din noe jævlig, og hun digger det som faen, og der står du på sidelinja med en sånn halvslappen og ferdig liksom. Og det må jo være verdens døveste feeling, så hvordan, da må man, for at dette skal funke, så må man jo time at man kommer på likt. Ja, hvis du skal kjøre på den komme-greia, da. Ja, jeg hadde ikke latt en annen mann komme I dama mi, for å si det sånt. Det hadde jeg ikke akseptert. Ja, men det greit. Jeg hadde ikke latt en annen kar få pulle dama mi. Nei, jeg hadde ikke det. Jeg er enig med Aron der, men det her bare så jeg for meg nå som en sånn der greie at kunne bli et problem, da. Så jeg sikker på at det en del issues som kan dukke opp, og sjalusi som kan dukke opp I etterkant også. Men så, overraskende lite, men ja. Så du sier at hvis du hadde hatt en type, og det greit at han har sex med en annen dame så lenge han ikke kommer, Ja, I utgangspunktet, ja. Hvis han hadde kommet, ja. Ja, det trigget jo meg, for det som var med det forholdet her, da, var at han ga jo meg aldri den spermen. Ja. Men så hadde han vært, var han I Danmark med en dame, ja. Så kom han jo med henne da. Og da ble jeg sånn, ja. Faen, altså. Ja, det kjente jeg svei. Men I utgangspunktet ikke. Nå ikke jeg, ikke sant? Jeg ikke så opptatt av, altså, I utgangspunktet så tenker jeg at jeg vil ha en partner for meg, at det oss to liksom. Mm. Så jeg har ikke noe behov for å ha et sånn åpent forhold. Men hvis han på død og liv kjenner sånn, jeg har masse seksual, jeg kjenner at jeg må på en måte leve ut noe, greit, jeg skal ikke stå I veien for det. Jeg behøver ikke å ligge med andre, jeg har gjort det, jeg er litt ferdig med det. Men hvis han fortsatt har lyst, så hvorfor skal jeg stå I veien for det? Mm. Men I utgangspunktet så vil jeg jo gå dypt med en, og det det jeg har lært liksom, av tantra nå, dette. Du kan pule med mange liksom, men det jo kun med den ene hvor du virkelig kan gå dypt. Det det liksom, læringen her da. Ja. Sånn, ikke, ja, man har gjort det og man har fått utforsket prøvd alle flavorene man vil og liksom sånn. Men når alt kommer til alt så det liksom det der dybden I den ene intime relasjonen som viktigst da. Ja. Ja. Fan, det ganske sprøtt det med den tantraen og der tror jeg det veldig mye som folk ikke vet, men hvis du skal forklare hva tantra sånn I korte trekk til våre lyttere og seere som ikke vet noen ting om hva tantra hva det du vil eller hvordan det du vil beskrive det? Ja, gud, det skikkelig vanskelig å beskrive, fordi at det så bredt. Liksom, vent da, hva heter han da? Vigram Bairam Tantra var en sånn... En inder for langt tilbake I tid som skrev en sånn bok, de 112 teknikker, de 112 tantriske teknikkene. Og da viser det seg, jeg har ikke lest den selv, men da viser det at ett kapittel dedikert til seksualitet. Så det ikke noe mer enn det. Alt andre jo om andre ting, andre teknikker. Det kan jo sikkert være pust og alt mulig rart da, innenfor det. Men en av de 112 går på seksualitet. Og da det sånn typisk da, at det kommer Vesten da, og tar et, sånn der, et østlig konsept og vrir det rundt og tvister det til sin egen greie. Ja. Så nå har på en måte tantra I vestlig verden fokuserer jo bare på det seksuelle aspektet da. Mm. Og det jo greit nok at vi kan gjøre det til vårt og sånn, men sånn fra bunnen så har det ikke så mye med den seksuelle nødvendigvis tilnærmingen. Men Nei. Her I Vest det jo det. Det jo veldig seksualisert blitt, den ja. Tantraen. Ja. Ikke sant? Men tantra handler jo om så mye. Det handler om liksom kontakt, og det handler om ekspandering, og det handler om hva betyr det? Bindevev betyr det vel. Også ja. Teknikk betyr det også. Ja. Så det er liksom ulike... Ja. Så ja. Det liksom greia. For meg da, så det mer liksom en livsfilosofi kanskje mer. Ja. Ja. Så, og mens da I Vesten så blir det beskrivet som litt avanserte posisjoner og teknikker, mens det egentlig veldig mye spirituelt, ja. Og de teknikkene bare en del av hele pakka, som vi bare velger å fokusere på grunn av at vi litt sexfikserte her I Vesten. Jeg tror det. Ja. Det en fin måte å si en side på. Det en bra ting eller dårlig ting? At vi, altså hvis du ser på... For eksempel en vanlig ungdom I dag, så vi får jo sex overalt servert, og jeg sikker på at barn nå onanerer mye tidligere enn før. Tror du det? På grunn av hvor vi mobil. Hvor unge tror du folk Vi hadde ikke noe YouTube og noe... Porn. Ja. Nei, det Pornhub og alt det grann der. Jeg tør ikke å tenke på en gang hvor tidlig den begynner, men jeg ser for meg jenter jo mye tidligere utviklet enn gutter, så de begynner sannsynligvis tidligere. Kan jeg bare slenge ut et tall her nå? Altså, snakker vi liksom under 10 år? Ja, det tror jeg nok. Det tror jeg nok. Så dessverre jo det på en måte dumt at det... At du blir kastet I trynet, at dette her skal du gjøre når du så liten og alt sånt. Ja. Men jeg vet ikke om man kanskje begynner noe før, men jeg tror nok at man blir veldig opptatt av pornografi, hvis du skjønner hva jeg mener. Altså, internett jo, og sånn nettbrett, alt jo
tilgjengelig for uansett om du er 14, 15 eller om du er 12. Så, nei, jeg tror også at den seksuelle alderen, eller hvor de begynner å fantasere eller gjøre ting, er mye lavere nå enn før. Mye lavere. Ja, det er fælt å tenke på da, spesielt som barnefar til tre gutter, så er det fælt å tenke på at den opplæringen du får innen sex er ofte kanskje fra Pornhub eller noe sånt. Før du rakk å ta samtalen med sønnen din, så bare, jeg har sett 19 filmer allerede. Oh, wow. Ja, til og med NRK hadde jo dildoer i fitter og alt sånt på full barneteve for å ha seksualundervisning. Så jeg husker det var en gang, da var jo ikke sønnen min kanskje mer enn 9 år da, og så snakket vi om, da kom det på TV, et sånn seksualprogram da, hvor det var dildoer og vaginer, og jeg klarte nesten ikke å sitte der, jeg ble superflau, enda jeg burde jo på en måte da, kanskje si noe om det, men jeg tenkte, herregud, dette her er for drøyt, til og med NRK sin opplevelse. Du ble helt satt ut og tenkte at dette her løser NRK. Ja, egentlig så tenkte jeg at NRK ikke løste det. Jeg tenkte at jeg vet ikke hva jeg tenkte. Jeg vet ikke hvordan løsningen i hodet mitt så ut. Nei, for du lot det gå på TV, men du selv ble stum etterpå, for du klarte ikke å ta jeg klarer ikke den samtalen. Nei. Det er veldig vanskelig. Jeg tror nesten kvinner er bedre til å ta den, for jeg husker mora mi prøvde å ta den samtalen med meg når jeg var sånn 15 år. Sånn, ja, når du blir sånn 14-15 år og skal ligge med en jente, og så bare tenkte jeg, for det første så tenkte jeg, 14-15 år, skal jeg begynne så tidlig liksom, tenkte jeg når jeg var sånn 12 og sånt nå. Så ja, da må du huske kondom, og da prøvde du liksom å gi meg sånn rask innførsel, liksom, altså respekt for kvinner og alt sånt der liksom. Men da føltes det så fjernt ut, at jeg liksom, skal jeg snart ha sex liksom, det hørtes helt sykt fjernt ut. Altså jeg husker jeg fikk en liten innføring der, men jeg har nok ikke hatt den med mine kids, på grunn av at det er bare, mann til mann kan ikke ha en sånn prat med... Men kan de ikke det? Ja, jeg synes det er mye vanskeligere å ta den. Det er sikkert noen som er flinke der ute av lytterne våre, håper jeg. Mm. Men jeg synes det har vært veldig vanskelig å ta den, så det har vært greit at NRK har tatt den, men jeg synes ikke kanskje NRK tok den på riktig måte da. Ok. Så jeg synes det gikk litt hardt fram. Det eneste jeg husker er bare det er dritårlig seksualundervisning i skole. Det er liksom det suger jo. Det suger og da alle lærerne var sånn drit... De følte skam liksom bare sånn, nei, nå kommer det kapittel. Og... Ja. Allerede der begynner læreren og forme barna, ikke sant? Sånn, ja. Åh, nei, må vi ta dette? Og jeg husker læreren min, han synes han grua seg liksom, og han sa det høyt, han bare, dette her synes jeg er skikkelig ubehagelig, og han satt bort noe av pensum til en annen lærer, og liksom, skjønner du? Liksom. Ja. Men så er det dritårlig det som står der også, da, så det blir liksom, hallo, er det dette vi liksom, ja, er det dette vi lærer? Ja. Det er jo ikke rart at vi får skam, altså når alle som lærer det bort, når jeg forteller nå, så er dette et perfekt eksempel på at jeg føler skam ved å prøve å lære opp mine barn rundt det med seksualitet. Og da, når jeg føler så skam på det, så vil jeg overføre skam til dem ved å ikke prate om det. Så det her blir jo bare vanskeligere og vanskeligere da, når sånne menn som meg skal stå for opplæringen rundt her i landet. Så. Skjerper deg, Kai. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre da. Kanskje være tøffere på den praten. Ja, den samtalen må du ta med en gang. Ja, og jeg tenkte hvis man har døtre da. Ja. Og så skal en mann liksom fortelle døtrene hva de skal gjøre. Ja, men det blir vel mora det da. Jeg håper det blir mora. Kanskje. Ja, for det er kanskje faren som burde ta guttepraten. Ja, det tror jeg. Ja, for hvis faren skal ta jentepraten, så blir det sånn at du skal aldri få kjæreste før du er 20, og da er det ikke lov å ha sex ved ekteskap. Det blir jo litt sånn hvis en mann skal ta datterpraten. Ja, det gjør kanskje det. Jeg vet ikke hvordan jeg hadde tatt sønnspraten, altså, men... Hva er det du, Aron, du ligger jo dårlig an, for du har jo datter. Ja, jeg ligger egentlig veldig bra an, ja. Hva er strategien? Jeg har en stødig samboer, hun løser det der sånn, men det jeg kommer til å si er at kroppen din er kroppen din, og ingen andre skal få lov til å gjøre noen ting med kroppen din som du ikke vil. Mm. Mm. Den kommer jeg til å si med ganske tydelig, ganske tidlig. Ja, jeg synes det var jævlig bra. Det kommer jeg til å gjøre aldri når hun går i barnehagen. Og hvis hun sier med en gang at... en eller annen tok på tissen hennes i barnehagen, så har jeg et besøk ganske tidlig etterpå. Der det bare ringer onkel Kai, så kommer han og tramper på hodet til den pedofilen. Apropos, kan vi bare sneie innom et tema? Apropos barnehage og sånn, hva synes du om at liksom det her at det har kommet liksom, nei, det vet jeg ikke da, det kan jo være at jeg er helt off, men liksom, det virker som at man liksom der trans, liksom den seksualundervisning inn i barnehage nå. Alt for tidlig. Også den her, men ikke bare at det er seksualundervisning, men det er den der, ja, men det er ikke sikkert du er jente, vet du, hvis du føler deg som noe annet. Det er skremmende altså. Dette er feil. Det er skikkelig skremmende at man skal inn der. Altså, jeg har ingenting imot folk som er homo, lesbiske eller bifil, whatever. Men ikke komme og printe dette her inn i ungen min i barnehage. Nei, du er kanskje en gutt, og så si dette. Eller er ikke sikkert du er en gutt likevel og begynner å skape. Den samtalen er ikke lov å ta med det. Nei.
Nei, jeg så i Sverige da, så var det en sånn, en dame som hadde operert seg til å bli mann, og så angret etterpå. Og hun har startet en sånn forening da, som jobber litt grann for at man skal utsette den aldersgrensa for å kjøre enten en medisinsk inngrep eller et kirurgisk inngrep, da, for at det, det er jo, hvis du angrer senere i livet, så har du jo dritet deg ordentlig ut. Men en av mine best, aller beste venner, hun er trans, og hun gjorde inngrep, hun er svensk, inngrep fra, altså hun er født mann da, og nå lever jo som kvinne, dritpen, ikke sant, vinner jo sånne Miss World konkurranser, hun er liksom chilener, dritpen. Tatt bort utstyret sitt, eller? Tatt bort utstyret, og det som er greia da, hun har jo skrevet da en bok, Jeg har angret meg, ikke sant, fordi det var akkurat det som skjedde, at hun på en måte, og jeg liksom, vi har jo hatt noen samtaler på det sånn, hun bare, nei, men de har jo jeg er kastrert da, du fjerner ball og penis da. Ja. Så du, og så vrir du liksom på en måte huden inn, og du får en liksom lomme, the pocket, som vi liker å kalle det. Ja. Så liksom, men det er jo ikke noe, det er jo, det, på en måte, det blir jo litt annet enn å ha en livmor, og det er jo liksom ikke, selv om hun på en måte lever jo som en kvinne, fullverdig kvinne liksom, men det er jo ikke på en måte eggstokkene og livmoren og de tingene som vi som biologiske kvinner er født med da. Men hun var sånn, kunne jeg tatt valget igjen, så hadde jeg ikke gjort det. Og hun var jo noen år 20, par år 20, 23 når jeg gjorde inngrepet. Så at i hvert fall, du må jo være godt over 18 før du på en måte i det hele tatt vet at du... Ja, en ting jeg tenker da, som er rundt det der, er at jeg er helt for at noen er trans. Altså, det synes jeg er kjempetøft gjort, å tørre å gå og være annerledes. Supertøft gjort, og jeg er helt for at man skal kunne kalle seg hva man vil som navn og alt det. Men du kommer jo ikke unna det faktum at du er biologisk det ene eller det andre. Så enkelt bare er det, men det er samme. Altså, sånn bare, vi er biologisk mann eller kvinne, det er bare to skjønn biologisk. Hva, ja, men vi er jo ikke det plutselig da. Så nå kommer jo det inn, og nei, det er flere. Altså, nei, og så for meg så kan du identifisere deg som akkurat hva du vil. Det krenker meg ikke, nei. Og det at du ser det som en kvinne, det krenker meg heller ikke, hvis du skjønner hva jeg mener. Folk må få lov å være seg selv, og jeg har ikke noe hat, jeg har bare kjærlighet til alle mennesker der ute som er annerledes. Jeg synes man skal få lov å være annerledes, men man skal være veldig forsiktig med det med kirurgi og det med medisinsk behandling. Jeg tenker sånn at ikke bare på grunn av at vi påvirker kidsa våre, så det er skummelt at vi får det som bølge, men jeg tenker også for deres egen del, nå snakker jeg også hvis det er noen der ute som er trans, de hører helt sikkert på nå som vi har begynt å snakke om det, så tenker jeg at du, når du opererer dem, da, så ødelegger du på en måte muligheten til å føle veldig seksuell pleasure, føler jeg da. Altså, som du sier, du får en hudlomme, du føler ikke noe spesielt i den hudlomma, så hvorfor ikke bare ha den penisen eller vaginaen, og så bruke den til sexual pleasure, og ikke tenke så mye på utseende, på hva den ser ut som, og at du føler at du burde hatt en vagina, men du har en penis, men ikke tenke så mye på det, men heller bare bruke den til sex, og så bare være den du er, skjønner du hva jeg mener? Brace det du er. Absolutt. Og hvis du er en kvinne da med penis, ja, det er kult det også. Herregud, er det noe big deal? Det er mange som tenner på det. Så hvorfor må man alltid liksom gjøre om for at samfunnet forventer at det skal være en vagina på en kvinne, og en penis på en mann? Nå i 2022 så bør vi bare legge det til siden. Det gjør ikke noe om du har kvinneutseende og en penis for min del. Det, så lenge man er åpen om det før man kommer på soverommet med en eller annen stranger, så er det samme. Jeg har litt sånn penis-envy. Det må jeg bare ja, være ærlig om. Kunne absolutt tenkt min egen. Ja, ikke sant? Vil du ha begge deler, eller bare penis? Ja, jeg vil ikke gitt fra meg pussy for en kukk, det vil jeg ikke. Nei. Du kunne tenkt deg å stå og pisse, liksom. Stå med gutta, bare pisse i kryss. Jeg vet ikke, men ja, ok. Ja, men det er ikke nødvendigvis for at jeg skal være så, liksom, men det er følelsen da, av å kunne, jeg bruker bare dildoer, ikke sant? Men tenk om det var ekte. Tenk om følelsen av at det var liksom level up da. Det hadde vært step up. Det hadde vært step up. Men da hadde du på en måte overskridet en grense på jobblivet ditt da, hvis du hadde brukt en penis som var din kroppslige legeme. Men kanskje ikke jeg hadde syntes det hadde vært noe problem å gi, men det er noe annet å få. Det er litt mer personlig, kanskje. Ja, det er mye mer personlig for meg å være den som mottar. Ja, det er det nok. Ja. Igjen, jeg kan være jævla sadistisk liksom, når jeg går inn der og finne en slags nytelse av å se at folk uffa meg. Ja, helt enig. At folk har det vondt, liksom. Det er en eller annen slags nytelse i det. Ja. Men litt sånn avslutningsvis, hvor er det, nå er det mange mennesker som er garantert super nysgjerrig på deg og din virksomhet og sånt nå. Er du på internett hvor folk kan følge deg forresten?
Ja, så det blir jo min private profil da. Mm. Så jeg kan jo kanskje henvise til det, liksom Instagram. Ja. The Laura Leon. Ja, ja. Men jeg har ikke noe... I dag så kjenner jeg at nei, jeg vil ikke gå ut offentlig med det. Mm. Jeg pleier å si, hvis du vil ha en sesjon med meg, så finner du meg vel på nettet, hvis du googler etter ymsetjenester. Mm. Så det tror jeg du skal kunne klare å finne. Ja. Hvis ikke, så får du ta kontakt på Instagram da, og sende meg en DM, og så får vi ta resten av... Og så skal jeg henvise deg til siden, liksom. Ja. Så får du fylle ut dette skjemaet. Hvis du er seriøs. Mm. Så det krever jo litt å komme gjennom det nåløyet også, men det får man jo putt. Man kan klare det som lytter. Ja, man kan klare det. Ja. Ja, men det er morsomt med det, altså. Jeg får flere forespørsler når folk har sittet og hørt på podcast, og så er jeg skikkelig interessert. Ja. Ja. Så det er hyggelig det at folk hopper på. Ja. Aron, hvor er vi følger deg om, Dana? TikTok. Aron Jansen, eller Manegruppe Ottar, eller Naboårsen Norge. Mm. Du finner meg også på Instagram, men jeg er ikke der så veldig ofte, fordi myndighetene har... Takk til at Jansen, du får ikke lov å bruke Instagram før det har gått 3 år. Det er 2 år igjen. Ja, 2 år igjen. Jeg gleder meg til det. Jeg ble dømt for å eksponere masse overgripere. Ja, på Instagram. Ja. Når vi snakker om Instagram, så har du selvfølgelig mannegruppa på Instagram. Da heter vi bare mannegruppa. Og hvis noen har lyst til å følge meg, så er det Kai Eriksen der. Og da vil jeg også oppfordre selvfølgelig alle til å følge mannegruppa sin podcast på YouTube, iTunes eller Spotify. Do it. Trykk på abonner-knappen. Har du hørt de der Ottar-brøla våre før? Jeg har det, ass. Ja. Faen, det er den første jeg tror jeg har hørt. Som har, det er faktisk en av de første. Som har sagt ja, og de fleste som vi har med på, bare nei, hva er det for noe liksom, og som jeg forklarer det. Men da trenger jeg ikke å gjøre noen forklaring på det, så da bare teller vi ned. Men vent litt, hva var det du skulle si da? Nei, det er egentlig veldig enkelt. 4, 3, 2, 1, og så bare roper vi Ottar i kor. Otter. Så jeg teller ned, og så roper vi bare Ottar. Ok, er alle klare? Yep. 4, 3, 2, 1. Ottar! Mannegruppa Ottar. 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 Mannegruppa Ottar.